Du hører på lyden at lyden din bra. Så bra. 3, 2, 1. Velkommen til Nordpodden. Tusen takk. Tusen Charles Storeng. Nesten Støeng. Støeng, ja. Ja. Ja, for vi har tatt bort øen. Ja, det blitt borte den der I mange år I Frankrike, så øen blitt borte. Den blitt til en O. Blitt til en O. Folkens, nå skal vi... For meg da, så det sånn... Jeg synes det superinteressant. Så jeg har gledet meg stort til dette her. Du startet som menig, altså hvis vi skal gå litt på den militære karrieren, I den franske legionen, I boka mi, så det er toppen av stridende styrker I verden. Avsluttet som sergeantmajor I sikkerhetstjenesten, og I hele tatt for å jobbe I sikkerhetstjenesten, så skal du ikke være noe domskolt, og det ikke noe stilling du jobber deg til, det noe du blir ut, altså det veldig, veldig få mennesker, som kan, og du var da nestkommanderende I den stillingen der. Og derav så gikk du videre, jeg vet ikke hvordan du skal kalle det, men altså ut på det private marked, altså om det regjering eller ikke, men du var med å starte et selskap som utgangspunktet bare var tre mennesker, som da utviklet seg til å bli en veldig, veldig stor greie å jobbe med sikkerhet I land og områder som har fundamentale problemer da, og trenger utvidet sikkerhet for at de kunne få lov til å produsere eller drive en type business. Det helt riktig. Vi legger til rette for at da store industrielle konserner, det jo dem som har råd til å bruke tjenester som oss, hvor vi da går inn I et land eller område og tilrettelegger for at de skal kunne operere der under akseptable sikkerhetsnivåer. Som da vi, de på forhånd og får dem til å holde de nivåene. 15 år, franske legion, 21 år, ute I markedet. Helt riktig. Og jobber fortsatt en dag I dag. Jo da. Ja, du ikke pensjonist, men du jobber også I, altså du jobber I samme. Dette Pandora, svenske. Jeg jobber fortsatt I samme firma, jeg nå den eldste. Og jeg jobber I et land I Midtøsten, jeg jobber en måned av og en måned på. Det gjør jeg kjører fortsatt samme opplegge. Samme opplegge. Ja. Dette, altså, jeg vet ikke hvor jeg skal begynne en gang. Altså, jeg får litt sånn gå, altså, dette stas, ikke sant? Vi alle gutter, det har stått skrevet en stand at det nå husker jeg ikke de tallene, men det en viss prosentandel av mannfolka på denne kloden som har et gen som gjør at de ønsker å jobbe I situasjoner som blir utsatt for kanskje høyere fare enn ellers, altså... Allerede fra vikingtida så sier de at du hadde på en måte mercenary, altså du hadde mennesker Klart, som ønsket, som de klarer ikke helt å sette fingeren på det, hvorfor det sånn, for folk, hvor gidder du liksom, hvordan gidder du å dra til Midtøsten nå, hva feiler hodet ditt, men på en eller annen måte så you can't fucking help yourself, du bare... Ja, det blir en del av dagliglivet ditt som viktig, som gjør at du vet... vi kan jo komme tilbake til religion like etterpå, men da, i dagliglivet I dag så det jo veldig... Det jo veldig givende å ha et yrke hvor du nødt til å gi alt I jobben. Det ikke sånn at hvis jeg gjør feil, så kan jo folk dø, eller folk kan miste livet, kan miste store problemer. Så jeg blir nødt til å stille spørsmålet mitt hver dag. Gjør jeg det riktige? Jeg har ikke lov å gjøre feil. Det ikke sånn en powerpoint som det var noe krøll på. Vet du. Du får ikke pyring på bomsen, liksom? Nei. Vi merker det med en gang hvis det noe feil, så... Det sikkert noe du føler at du har behov for når du skal jobbe. Du føler at det virkelige livet. Så. Og nå har jeg gjort det hele mitt voksne liv, så jeg kan jo ikke gjøre noe annet. Nei, du har ikke jobbet som kameramann. Jeg har en hemmelig drøm om å bli bussjåfør på Hamar. For å spore helt av der, så er det vanskelig å få nok bussjåfør, så det ganske enkelt å få den jobben. Du vet, den trenger alltid folk. Jeg faktisk jeg tuller ikke. Da har jeg noen kontakter. Av og til, som jeg sier, jeg sitter på han som kjører forbi bussen fremfor meg hver 16. minutt fremfor huset mitt, og så tenker jeg, for en fantastisk jobb. Ja. Ingen e-mail, ingen krise, ingen kaos. Ingen som kan dømme. Ja, nei. Så det kan hende når et par år når jeg blir litt eldre, at jeg slår over på det. Ja. Ja, det blir stas. Ja. Men du må ha sånn hatt da. Ja. Du skal bli Hamars beste bussjåfør, ta det helt med ro. Ta det helt med ro. Du, franske legion, den franske fremlegion,
Det altså så mye myter, det så mytebelagt, både I positive og negative retninger. Mye misforståelse rundt det. Helt riktig. Og det nå, I den delen her av podden, så skal vi jo dykke inn I hva legion, hvor kommer det fra, hva dette greiene der, og ikke minst så ønsker vi å høre litt om karrieren din der også. Men for folk som bare har hørt eller sett I Vi Menn om et eller annet om legion, hva legion? Ja, så legion egentlig en helt unik del av den franske hæren, og det en integrert del av den franske hæren. Så det en bit av den offisielle ja, franske hæren? Ja, da må vi ta livet inn en av mytene med en gang. Den en absolutt en helt normal del av den franske hæren. Ja. Det da enheter som opererer innenfor det samme rammeverket som den franske hæren, mm-hmm. med de samme, I alle fall militære reglene, som da for hvordan vi skal slåss, og hva vi gjør og hva vi ikke gjør, så akkurat det samme som den franske hæren. Den underlagt den franske hærens overkommando, da den franske presidenten den kan ikke bli leid ut, eller noe sånt som jeg har hørt, noen sånne rare historier, det helt utenkelig. Så vi da fremlegionen I dag cirka 9000 mann, fordelt på 11 enheter. Mm-hmm. Da har du da tre enheter som vi kan kalle støfte enheter, som hovedkontor, rekruttering og skole. Enheter. Okay, så det staben? Ja, dem som holder det her, liksom, det tre forskjellige enheter. Og så har vi da seks enheter som da sentralt stridsenheter, som da, det en enhet, det kaller vi et regiment, det cirka 1000 mann, som da har sin spesialitet, og da utgjør spydspissen av det franske forsvaret. Vi et fallskjermjegerregiment, vi har to infanteriregiment, vi har to, da vi kan det, pionerregiment, ingeniørvåpen, og vi har et oppklaringslett kavaleriregiment, som da selvfølgelig kremen og eliten. Kan du da gå litt gjennom, altså når du sier pioner, kan du gå gjennom de regimentene som folk skjønner, hva gjør de for hele regimentet? Ja, så da har vi da, som jeg sa, de seks enhetene som vi går gjennom, og da har vi da to regiment som infanteriregiment. Et infanteriregiment da soldater som vi kjenner dem generelt fra film som støvler, hjelm. Ja, støvler og hjelm og går med våpen. Det infanteriet som driver. Bøndene på slagbrikka. Ja, akkurat. Det kommer jo der, man brukte jo barn I gamle dager, og derfor kaller vi det infanteri. Oh. På fransk, et barn, en enfant. Det? Ja, så infanteri. Så det kommer at det var barna vi brukte til det, den dirty job. Det litt sånn kanonføde? Ja, kanonføde. Ja. De da stasjonert I Sør-Frankrike, og de opererer da ut fra sin base der på forskjellige jobber, gjerne I Frankrike eller I utlandet. Og så har vi da to regimenter som driver da med det vi kaller ingeniørvåpen. Det mer sånn bulldoser og miner og legge miner og ta opp miner og bygge bruer og tilrettelegge. Vi bruker ofte disse, hvorfor har vi to sånne regimenter? Fordi at vi bruker ofte i utlandet så bruker vi ofte å skape en tilhørighet for befolkningen, så vi jobber mye for dem. Oh. Vi bygger skoler, veier, bruer, rydder opp miner og sånne ting. Det jo mye når du skal inn og drive med sånne der counterinsurgency, så gjør vi ikke det som amerikanerne. Vi går ikke inn og begynner å drepe folk. Vi begynner heller å hjelpe dem. Skaffe kreativitet. Akkurat. Og legionen 200 år gammel. Vi kan ta den lille historierunden etterpå. Men vi har jo drevet med det her I 200 år, så vi vet jo hvordan vi skal da, få med oss sivilbefolkningen og få en struktur som gjør at det her holder. Men altså brobygger, altså, når du sier pioner, for noen har jo på en måte synes det litt interessant å følge, men brobygging, det jo noe som vanvittig viktig. For, altså, det bare å gå tilbake og se en annen verdenskrig, altså hvilken framrykning var det som ikke stoppet hvis ikke du hadde gode ingeniører? Ja. Altså veibygging, få massene, troppene fram. Så det vi sier I legionen, vi snakker om det sveitsiske urverket. Aha. Så et sveitsisk urverk, et automaturverk, det har jo masse tannhjul, og så det lite av klokke, og så det integrate masse tannhjul bakom som fungerer, og så har du egentlig bare to viser da, fremfør som viser tida. Ja.
Så hvis ikke den klokka satt sammen, og alle de tannhjulene fungerer, så de viserne viser feil. Og det jo de viserne, det jo de som går med våpen, og liksom gjør den militære delen. Men hvis de ikke har tannhjulene bak, så er det helt interessant. Da er det dødfødt. Da er det dødfødt. Og derfor legionen er bygd opp, sånn. Det er jo en darwinistisk utvikling over 200 år. Jeg vet ikke om vi kan bruke det på norsk, sier vi det darwinistisk. Ja, det noen, Darwin, altså, ja, så er det noe fittest. Ja. Så vi har jo prøvd en masse ting opp gjennom 200 år, og vi har funnet ut at vi er nødt til å gjøre alt selv for å få den tilhørigheten. Og derfor vil du finne at mange legionærer ofte har da oppgaver som ikke er... Ikke nødvendigvis er det å være den viseren. Ja, den viseren som skal da være å bære våpen. Det er et helt system som kommer inn og som da skal utføre et oppdrag. Så det å utføre det her oppdraget, det er målet. Hva er målet med det vi skal gjøre? Ja, vi skal holde det her området. Og da kommer det en hel rekke yrker. Det er akkurat som i resten av samfunnet. Her er det bare skjøvet mer til en mer ekstrem hvor alt er kontrollert og gjort og, liksom, for å få det her sveitsiske urverket. For hvis veibyggeren ikke gjør jobben sin skikkelig, så får ikke du fram mat, ammunisjon. Akkurat, alt det der. Så alt det der er gjort. Derfor har vi da to sånne regimenter. Og de er viktige. Ja, de er aldri like viktige. Ja. Så jeg mener at jeg har hørt etterhånd på den andre gang, altså hvor mange som jobbet bak en frontsoldat, altså er det 6 mann per stridende mann? Minst. Ja, det var noe tullete, mye energi som gikk etter der. Minst, vet du. Og det er jo klart, og det gjør jo også som ofte, vet du, folk har jo ofte en idé av krig og fred og sånt, at det er sånn at man løper rundt med våpen, men realiteten er jo at 95% av elitesoldatens liv er organisering. Ja. Planlegging, organisering, trening, sette på plass. Det å bruke våpnene, det er bare den siste klikken som gjør at planen faller inn til plass. Mm. Så det er jo derfor vi ofte har mange som har vanskelig for å følge med i legionen, for det er mest organisasjon, hardt arbeid, krever mye. Det er tungt slit. Ja. Og det gjør at legionen blir et veldig spesielt sted, for vi er et av de få som kan tillate oss å kreve det her av våre soldater, og kreve det her av legionærene, og med den spesielle rekrutteringen vi har, så kan vi kreve så mye fra dem at det gjør at vi kan gjøre det der, mens andre kan ikke gjøre det, for vanligvis har soldaterne, de har kreditkort, de har veninner, de har biler, de har egne liv, vi har ikke det. Vi er så mye inn i den jobben. Mm. Nesten som munker i et kloster. Ja, ikke så mye. Litt av noen munker, må jeg si. Men da, altså, du har 2 regimenter som da, kan gå under pioneraktige, altså, eller sånn, jobber bakstyrken, sørger for at urverket, det sveitiske urverket, tikker og går. Ja. Og så har vi da, som jeg sa, 2 infanterier, og så har vi et fallskjermjegerregiment, som er da et sånt luftbåren infanteriregiment. De er sikkert veldig bra. Jeg kommer fra det siste regimentet som er kavaleriregimentet. Som er best. Ja, og vi er jo selvfølgelig kavalerister, og det er liksom det er vi som har blå øyne, høye peina, intelligens, og liksom kan det her. Ja, men da har vi ikke snakket fransk nå, for da har vi fått det her. Neida, men det er jo litt sånn spøk. Så vi er alltid kniving med fallskjermjegerne da. Hvem er fetest? Ja, det er jo egentlig en diskusjon, men vi lar dem jo eksistere. Ja. De blir sikkert nedlagt. Så det er de 6 enhetene, men de 6 enhetene kan gjerne bli implikert med det franske forsvaret hvis vi skal ut i en operasjon. Så det er ikke nødvendigvis at vi jobber sammen. Fremmedlegionen er også en enhet som har drevet med, jeg har ikke det norske ordet, counterinsurgency, altså mot opprør. Eller sånn, etterretningstjeneste? Ja, zonekontroll kan vi kalle det, som kontrollerer områder i det store utlandet. Og det gjør at ofte opererer vi veldig små enheter, så vi må spres ut. Så det er egentlig en hær som opererer på kompaninivå. Kompani er 150-200 mann. Okay. De er ofte isolert. Så kan vi kan være 1000 kilometer ute i Sahara-ørken, helt alene, og
och göra våra ting så. Det är ju, när vi ser dessa regementen, det är ju egentligen bara administrativa och speciella organisationer. Det är ju väldigt sällan att vi sänder ett helt regiment ut. Ja. Så stort sett så är vi 200 man långt ut i örken. Ja, jag följer mitt till, för jag är ju örkenspecialist, så det blir mest örken på mig. Så det är, vi är långt ute och driver då med självständiga operationer. Det är det vi drömmer med. Ja. Och så har vi då till sist två enheter som är fastbaserade i utlandet. Vi har ett infanteriregiment som heter tredje infanteriregiment som är i Fransk Guyana. Som då beskyttar, som ligger med djungelkrigföring i Sydamerika. I ett land i Sydamerika som heter Fransk Guyana, som är ett franskt territorium. Är det där du har den där berykta djungelöpan deras? Ja, ja, där har vi den där, den får du på YouTube hela tiden. Det är ja, lite sån reklam. Ja. Ja, det är bara sånt. Amerikanerna hang lite efter. Ja, de har ikke chans. Det er, men det, sånn skal det jo være. Det krever litt spesielle... personlige egenskaper. Ja, ja, en personlig vilje. Ja. Så de driver mye med det, og så driver de også og beskytter da, det europeiske romfartssenteret som er der. De beskytter raketter opp i, for å sette satellitter i banen hele tiden. Og gjør de det? Ja. Ja. Så det er et europeisk der. Og så har vi en annen liten enhet som er på en liten øy som heter Mayotte i Mosambik-kanalen, mellom Mosambik og Madagaskar. Okay. Der er også en del franske territorier i hele Indiske hav. Og deres oppgave da, det er veldig lite enhet, som egentlig bare er støtteenhet, og så får de forsterkninger. Så vi vil sende et kompani der, hver fjerde måned sender vi et nytt kompani, og de driver da med, rett og slett med vakthold på sånn sydhavsatoll og sånn rundt omkring. Så i mine yngre dager har det også vært en måned på en sånn der... liten atoll som heter Le Glorieuse. Hvis det er noen som vil se på Google Maps, så finner de den. Så det er en sånn liten atoll på 2 kilometer med en flystripe og to palmer. Og, that's it. That's it. Så vi må drive det. Får det godt med brennen ut på dere? Ja, vi ordner det. Ja. Ja, ja. Vi har en litt kompetanse. Litt kompetanse. Det hjelper å komme fra Norge. Så ja, ja. Ja, ja. Vet hvordan lager brennen din. Jo, jo. Og ja, jeg tror også at hvis vi skal snakke om legion, så er det jo, vi må nesten ha litt historie. Ja, takk. Og vi må jo gå inn og se at legion ble jo skapt etter Napoleonskrigen, 1830-årene. Og den geopolitiske situasjonen i Frankrike var jo, da, eller i Europa var jo helt annerledes av det den er i dag. Det var masse kolonier. Ja, ja, det var, begynte jo i hvert fall. Og det som var spesielt var jo at Napoleonskrigen var over. Mm. Frankrike var bare nytt blitt et kongerike. De hadde en konge i stedet for en keiser. Napoleon var ut av drift. Og Frankrike begynte da koloniseringen av Nord-Afrika i de dager. Samtidig som de hadde kolonisering, vi beklager, ja, ja. Men veldig mange vet egentlig ikke hva kolonisering, altså for kolonisering, nå lever vi i 2022, og eneste vi ser er jo rundt oss her nå. Hva var prinsippet blant koloniseringen rundt på den tiden der? Ja, du vet, i de dager så hadde de jo håp om det var jo ekspansjon, det var jo en ekspansjonisme som var normal. De moralske reglene for samfunnet var jo helt annerledes enn det vi har i dag. Litt rann. Ja. Og Frankrike så det jo som helt naturlig at de skulle utvide sitt territorium. Samme som England. Ja, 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 selvfølgelig. Men jeg synes jo det er veldig dumt å liksom vurdere det med dagens normer. Det går ikke an. Det her er jo historiske fakta, så får vi ta dem som... Det var ganske brutale greier. Ja, det var litt sikkert, men det var jo enda brutalere før franskmenn kom. Og det er jo ofte mange som glemmer at... hvis vi brakte noe med koloniseringen, så brakte vi struktur, stabilitet, fred. For før det, for eksempel Nord-Afrika, som da legionen ble skapt, ja, egentlig for å være med i koloniseringen av Nord-Afrika, det som i dag er Marokko, Algerie, Tunisia. Så kolonisering er rett og slett at du utvider landegrensen dine til et annet område, og sier at dette området her, det er våres, her skal vi ta ut nattesressurser og akkurat, det var jo sånn. Tjene peng. Ja, og vi må jo ikke glemme at... Det her var jo det osmanske imperiet som da var i ferd med å falle sammen. Det var jo egentlig Tyrkia da, hvis man kan si det, som styrte i Nord-Afrika, okay, mer eller mindre. Ja. Og det var jo
komplicerat. Det var mycket sjöröveraktivitet och de franska byarna blev ofta angripna på tidigt på 1800-talet där I Sør-Frankrike så var det jo sjørøvere som kom og tok franskmenn som slaver og flaktet dem over til Midtøsten. Ja, det for min historie, så det var litt sånn... Så franskmenn hadde egentlig sett seg lei på det, og så sa de at vi skal ta over Nord-Afrika. Det osmanske empiret svagt, og vi trenger soldater. Og da hadde jo dem som det var jo masse utlendinger som levde I Frankrike, som hadde vært med I Napoleonskrigene. Som egentlig skapte problemer, de ikke var de skulle gjøre, så I stedet for hadde jeg forferdelige utlendinger som lager kaos I Frankrike, ja. Som var forhåndværende soldater, så bare tar vi dem inn, og så skaper vi en hær for dem, som vi sender da til Nord-Afrika for å pasifisere, som vi kalte det I de dager, området. Og det gjorde jo dem med stor lykke, da. Og det fortsetter jo da opp igjennom hele 1800-tallet, også med okkupasjonen av det vi kaller på fransk Indokina, som da Vietnam, Thailand og Laos, som da var en fransk koloni. Ja. Og den ble også gjort på den samme metoden. Ja, for det jo en stor, altså Vietnamkrigen, og der hadde Frankrike hadde bråket og sløst der ganske lenge før amerikanere prøvde på nytt. Ja, og ja, vi kommer dit, ja. Så de kom jo dit på 1880-tallet, tror jeg. Og, men da var legionen et faktum? Åja, det legionen som kom. Åja, legionen ble et faktum I 1830-tallet. Ja. Og det tok da alle disse kolonikrigene. Det også vil jeg si, å komme tilbake, at det her med nasjonale hærer var jo ikke noe som var åpent lyst, som sånn førstegangstjeneste og sånne ting. I de dager, så det egentlig noe som nytt. Så... De fleste land vil jo verve utlendinger, eller verve de skapte her før den krigen. Hærene var ikke stående sånn som de I dag. Unnskyld. Så Frankrike hadde jo for eksempel noe som de kalte Royal Svedois, det kongelige svenske regiment, mm-hmm. eller kongelige, Royal Écossais, kongelige skotske regiment. Så det var jo militærenheter som bestod av svensker, eller nordmenn, eller skotter som da kjempet for Frankrike. Men hvilken kriterier var det for å kunne bli legionær på den tiden der? Ja, I den tiden der var du kunne stå på dine to bein og være edru etter klokka 9 om morgenen, så var du sikkert godtatt okay. I de dager. Ja. Det har også forandret seg litt, ja. Ja, det her var jo kanonføde, og de ble jo sendt ut da. Kanonføde, folkens, da vil si at altså, de drete om du døde av 1000 mann. Ja, det jo klart det, og det jo bedre for franskmannen å ta opp en utlending enn en franskmann. Ja. Ja. Så det var jo det I de dager. Det har jo forandret seg mye siden det. Og slik gikk det jo oppover da med kolonikrigen til den første verdenskrig, hvor fremlegionen da for første gang ble brukt I Frankrike og tiltok I den konflikten. Så det var første gang på en måte legionen ble tilkalt tilbake til sitt land? Absolutt. Når det ikke var bare andre... Ja, for den var jo skapt for å bli brukt i det. Og den ble jo enorm under Første verdenskrig, for det var jo tusenvis av utlendinger som bodde I Frankrike. Ja. Så vi har en lang reske av diktere og artister og forfattere, som kjent opp igjennom det 20. århundre. Jeg skal ikke gå inn om navnet, det lett å finne, men som da tjenestod I fremlegionen under krigen. Og da legionen fikk romantikken rundt seg. Ja, det ble litt sånn. Ja. Og ut fra det så kom vi inn I 20- og 30-tallet, hvor vi da nå fikk nye koloniområder I Midtøsten, det som I dag Libanon og Syria, og vi opprettholdt også da Indokina, eller det som Vietnam I dag, og Nord-Afrika. Stort sett for legionen. Det jo der legionen opererte I alle disse tider. Mm. Helt opp den andre verdenskrig, hvor da den samme, samme systemet igjen, hvor den fremlegionen ble helt enorm, fordi han vervet jo så mye folk han kunne for å kjempe I denne krigen mot Tyskland. Ja. Og fremlegionen kom jo da med sin 13. halvbrigade, hvor det har tjenest gjort I mange år, ja. Til Narvik, og var med på å frigjøre I Narvik. Det var litt før min tid. Ja. Men det var en del av det, og deltog da I hele den andre verdenskrig på de allierte side. Så fremlegionen da var grunnbasen for de frie franske styrkene. Ja. Etter det. Det at legionen var med I Narvik, det jo noe som kommer litt mer nå de siste 10-15 årene. Det har kommet noen historier der, mener jeg.
Ja, min gode venn Knut Flovik Thoresen har skrevet en veldig god bok om det. Ja. Som er Legion i Narvik, den kan finnes overalt. Jeg kan anbefale på det tryggeste. Men jeg hørte en eller annen historie, jeg vet ikke hvor det var, men altså et eller annet at det var en nordmann som lå bak en vold eller et eller annet, de lå og skjøt eller så et eller annet, og så var det en legionær ved siden av. Så tog den legionæren en kule i hjelmen, så hjelmen blåste av. Og så hadde man smilt åt den, og så hadde man fortsatt. Ja. Det var ikke noe... Og, nå husker jeg ikke akkurat hvordan historien var, men det var i hvert fall en nordmann, altså måte han sa, den kaldheten som var åt den soldaten, og den fokus han hadde på å utføre den oppgaven, den var liksom overordnet, som hjelmen røk, og kule, så var ikke det noe. Og du vet, dem som kom dit i april 1940, av fremlegionære, var jo veldig mange av de spanjoler, som da hadde vært på den tapende siden av den spanske borgerkrigen. Ja. För legioner, vi har ju snackat om det, men legion är ju till en värd tid en reflex av samfunnet, verdenssamfunnet. Så ja. Vi vill ju få rekryter fra krigar som har skett eller fra tidigare konflikter som kommer in. Ja. Du får de tapende parten in, hållt det på sig alltså det ja, där är uroet och ja, så. Ja. Så det där är ju allredig battle harna av gutter många då. Ja, ofta är det ju det. Ja. Ofta är det ju det. Och det är ju klart att alla kan ju pröva sig, men det blir ju utfiltrerat ganska raskt. Mm. Så ja. Han som var ledare för fremlegionen i Narvik 1940, han hette Oberst Montclair. Han var en ganska speciell type. En notorisk homse. Oho. Så det att homser inte kan slåss, det är myte. Ja. Han var blivit sårad, jag tror 20 gånger i första världskriget. Han var 50 år i 1940 och han raste inn og kjørte frem legionen inn helt inn i byen i Narvik og da tok tilbake og han deltok jo i hele den andre verdenskrig og i 1950 så var han da firestjerners general og da skapte franskmenn en bataljon som skulle reise til Korea så da degraderte han seg selv i en alder av 60 til major og reiste til Korea for å krige med bataljon. Han ville ut. Han ville ut, speciell kar. Så det till tross för sina läggningar. Ja, det har ingenting med saken att göra. Nej, överhuvudet inte. Det var bara för det var så viktigt. Ja. För folk då. Ja, ja, självklart. Nu sporar jag av såklart. Ja, men vi får spore på. Ja, hvor tar vi den opp igjen? Altså, vi är ju i oppbyggingsfasen här. Ja. Efter första världskrig och så där hade ett vanvittigt rekryteringssystem då mycket folk inne. Ja, du vet legionen kom ju ut av andra världskriget och ta det enklaste. Kom ut av andra världskriget ganska stor. Ja, för då var ju i andra världskriget så ja. Var den stor på grund av första. Ja, ja, ja. Det hade ju byggts upp så hela andra världskriget hade ju brakt in tusentals människor. Ja. Och efter vart som den gick framöver så blev det mer och mer. Men Frankrike stoppar ju med det, vet du, den andra världskriget stoppar då i 1945. Ja. Och legion får med eller Frankrike får med en gång problem i det vi kallar Indokina då i Vietnam, Kambodja och Laos som var koloni och blir nödt att gå in i en krig där med en gång. Ja. Då Sovjetunionen och Kina då senare prövar det då en kommunistisk lösning, jag ska inte in och sån historisk mening om det, men det skjer at det blir en konflikt og Frankrike slåss da, fremlegionen slåss i 9 år fra 1945 til 1954. I den perioden så sendte vi 30.000 mann til Indokina, 10.000 av dem døde. Det er enormt. En tredjedel. Ja, kommer ikke tilbake. Og det var nok det første krigen hvor vi oppdaget at vi står overfor en motstander som ikke bryr seg om tap. Det hadde ikke noe å si for dem. Du vet, det hadde ikke noe å si. Og da blir det fort begrenset hva du kan gjøre. Hvis du har en fiende som kan sende på tusenvis av tusenvis av tusenvis og ikke bryr seg hvor mennesker skriver han da. Og det var første gang at, og det er noe amerikanere erfarte senere, at det er veldig vanskelig. Og, skyter en, så kommer det tilbake alt liksom. Ja, tyskerne erfarte jo det i 45. Unnskyld. Jeg er ikke helt sikker på tallene, men hvis jeg husker riktig, så i den siste måneden for å ta Berlin, så tappte russerne mer folk enn amerikanerne tappte i hele verdenskrigen. Tenk på det. Bare ja. Matet på. Ja.
Ja, for russere var så kalde at de ga ei rifle, og så fikk to menn bak bare ammunisjon, så plukker de rifle etter nesten man detter, ikke sant? Ja, ja, så det bare... Så. Overfor en sånn fiende blir det veldig vanskelig, så det var jo en forandring i krigssystemet da, som gjorde at det... Og fredsforhandlingen kom igang i 54, og Fremmedlegionen fortsetter rett tilbake til Nord-Afrika, hvor det nå jo dekoloniseringstid, og da de dekoloniserte da Marokko, Algeriet og Tunisia, så det var jo en annen konflikt spilt helt i Algeriet som varte til 1962. Ja, for der og forsvant det mye folk. Ja, en del, ikke så mye. Det var en krig vi egentlig vant, men politisk sett var den det var tapt. Det var jo derfor at... Var det ikke der mye av de mytene ble startet for at legionen på en måte ikke hadde noe med den franske her å gjøre, for at det ble litt diskusjoner, altså at det var noen av dem i legionen som følte seg forbigått av politikere? Ja, det kan vi ta en liten prat. Det som skjedde var jo at legionen opplevde først krigen i Vietnam, som, hvor de ofte vant, og vant tilhørigheten til folket, og så ble de nødt til å forlate dem. Ja. Og de måtte forlate sine venner i Indokina, som de hadde jobbet med i flere ti år, så var det veldig vanskelig for dem å akseptere at de politisk hadde tapt, og at det her, nå måtte de her tidligere koloniene bli da selvstendig, og noe som logisk. Men det var jo masse mennesker som helst ville vært med, og vi fikk jo masse flyktninger til Frankrike i de dager. Ja, for det var jo ikke bare det at hvis du hadde spilt med franskmennene da, og franskmenn trekk seg ut, så ble du hengt ut. Ja, det var jo... Brutal kost på dem. Ja, forferdelig brutal kost. Og så får vi krigen i Algeriet fra 1956 til 62. Og vi da opplever det samme, at nå skal vi flytte ut. Men halve Algeriet var jo fransk, så det ville jo bli et folkemord, noe som det ble. Og da var det vel en del offisere som da gikk et militærkupp, som sier da, at det var jo sikkert veldig kort tenkt, men det var en reaksjon. Handlet for hjertet. Ja, handlet for hjertet, og det fungerte jo ikke. Så det. Men Hélie de Saint-Mer er navnet på han obersten, som da var legionsleder for militærkuppet. Han forklarer veldig bra i rettssaken hvorfor han gjorde det, og han tar tilbake alle de her. Vi er leie av å vinne kriger, og vi er leie av å vinne slag, men å tape politisk, og må gi våre venner, som blir da... Henrettet etterkant. Det ble folkemord i Indokina, og det ble folkemord i Algeriet. Folkemord altså, på tusentals? Ja, ja, ja. Ja. Jeg skal ikke legge ut et tall, men nei, tusentall. Men, ja, mye folk som ble bare etter etter henrettet av fienden. Ja. Og da kommer vi opp til tiden i dag. Etterpiden har jo Fremmedlegionen hele tiden operert siden 62. Mm. Da vært basert i Frankrike, men operert i forskjellige konflikter rundt omkring i verden, hvor vi tjener stør for Frankrikes interesser. Med den styrka som jeg forklarte tidligere. Ja. Mm. Og der står vi i dag. Og i dag består legionen av en stor del av utlendinger, svært få franskmenn. Det har vært veldig mye pågang. Jeg tror nok at den nye internett, ny kommunikasjon har gjort at folk lengre unna har fått bedre kunnskaper, og de kommer til legionen. Ja, for det er ganske mange som ønsker å komme dit, men ikke kommer inn. Ja, det er det. Det er veldig få som kommer inn. Ja, det er klart. Vi kjører jo en rekruttering 365 dager i året. Du kan komme når du vil. Du vil bli tatt inn og kjørt gjennom utvelgingsprosess. Men det kommer jo folk fra hele verden, så det er jo en prosess som tar litt tid, og etter sikkert et par uker så kanskje sitter 10% igjen. Ja. 10% reiser da på en rekrutskole, og gjennomgår da en nummer to utvelgingsprosess. Lang prosess, hvor lang er den første prosessen og andre, altså sånn, før du blir valgt ut da, til å bli blant de 10%? Ja, det som skjer er at du presenterer deg på et rekrutteringskontor, og hvis du blir ansett som akseptabelt, så kommer du inn i den utvelgingsprosessen. Den utpressingsprosessen varer cirka 2 uker. Mm. Da blir du testet fysisk, psykisk, medisinsk. Du går gjennom en hel liste av dem. Ja, i mine dager så hadde vi en kapasitet på cirka 250 mann i uka. Ja.
Och så tar vi ut av de 250 man så är det väl kanske 60 som klarar testen. Mm. Som blir ansett för att vara skickad för att gå vidare. Ja. Och då är det behovet vi har. Ja, så är det behovet. Ja, ja. Så hvis vi tränger 37 den veckan så tar vi 37, tränger vi 42 så tar vi 42, tränger vi 17 så tar vi 17. That's it. Och det är egentligen det enda svaga punkten som egentligen är lite sån urättfärdig. För du kan vara väldigt flink den veckan, men de andra var flinkare och vi hade behov för mindre män, så tapar du. Eller du kan komma nästa vecka. Och så var nivået mindre eller behovet var större och så kommer du in. Så det gör att det av och till kan bli lite urättfärdigt. Du kan vara lika flink en vecka och komma in och väldigt mycket flink en annan vecka och inte komma in. Ja, ja. Och kommer du inte in så är det för evigt. Så det, that's it. Ja, du kan inte komma tillbaka. Nej. Så då skapar vi väl andra uke en ny klasse som då blir sent på ett 4,5 månaders rekrutskola. Ja. Och det är ju klart. Här kommer ju folk från hela världen. Ja. Det är 145 nationaliteter i legionen idag. Det kommer ju folk från alla kulturer, alla religioner, alla hudfärger. Det är en uhyre intressant melting pot. Och de tar vi då in och ska i löpa 4 månader eller 4,5 månader skapa en standard helt enkel legionär som kan fungera som väldigt basic menig. Ja, så den processen är väldigt liksom, vi går ju inte du tar ju inte in folk från hela världen och börjar laga elitsoldater dem det så det vi gör, vi lager i grupper som vi bryter ned. Vi bryter aldrig folk ned individuellt. Det är sjelden kontraproduktivt. Så vi tar dem som denne gruppa och kör dem då ganska hårt. Inte speciellt fysiskt. Fysiskt så, ja, du ska vara i god form, men det är inte något sånt Superman-projekt. Men vi lägger ett press till dem alla har förstått att de är som individer helt udugelig. Ja. Om man är från Nepal eller Kazakstan eller Brasilien. Ja? Och sen när man är i gruppe så kan de egentligen bara klinga sig till varandra. Ja. Så du bryter dem ner till de är helt knust. Så de blir kvitt alla de här idéerna om hur flink de är individuellt. Hur god karl de är eller hur höga idéer de kunde ha om sig själv. Så när de är helt brutt ner och klinga sig till varandra, då har vi bara det igen i livet. Och så börjar vi att bygga upp på det. Ja. Nu får du en chans i Främmande Legion till att bli, du vet, som vi har snackat om tidigare, män kämpar för 2 ting. Ja. Status och tillhörighet. Den psykologiska litteraturen är ganska klar på det. Så män har behov för status och för tillhörighet. Så då kommer vi till att ge dem det vi har sett. Nu har du en chans till att upparbeta dig en kredibilitet i vårt samfund. Ja. Och det ger dig en tillhörighet. Speciellt med de karan som du är samman. Och där bygger vi upp den tillhörigheten som är bygget på vårt rammeverk av lover och regler. Det är det enda som fungerar. Och våra mål i livet. Och vad ger dig kredibilitet? Vad måste du göra för att få kredibilitet? För att få status? För att bli en god legionär? Då har du en chans. Inte alla talen. Det är många som faller av lasse. För då, efter 4 månader att kunna producera en karl som har förstått evangeliet, som vill vara med. Mm. Han vill ha ett enkelt liv. Han har skönt värdien i att ha ett enkelt liv som legionär i en enhet utan de här materiella behoven som alla andra har. Och han får då sin tillhörighet för att vara med i det här systemet, den här gruppen. Och så vill han få status och kredibilitet med att vara god, med att vara flink, med att göra sånt som det förväntas. Och från ett militärt perspektiv så är det helt enkelt. Jag husker 4 månader ska ha kammekört han gutten från en slum i Brasil med en karl från Nepal eller en dum norrlänning med dem också. Så kör de i samman så de tänker på den samma måten och att de kommer ut med 400 ord på fransk kan
har lært hvilken uniform det brukes til hva, har lært hvordan en tropp fungerer daglig, hvordan leser de enkle ordrene, hvordan fungerer han skal våkne, han skal vaske, han skal gjøre det og det. Sånn helt enkle ting. Og militært sett så helt enkle grunnprinsipper. Ja. Og da får vi dem ut etter 4 måneder, så har vi det liksom hjørnesteinene satt på plass. Og da får legionæren et velg etter 4 måneder eller 5 måneder. Vil de fortsatt være med? Og da etter... På slutten så har vi da... Hvis de er gode nok. Ja, ja. De, du går gjennom en eksamen. Du har en eksamen på slutten. Og vi kommer ut da, og liksom... Så er det plasser tilgjengelig da i forskjellige regimenter. Og da går jo de flinke og intelligente går da til kavaleriet, og så de andre går da hvor de ender opp. Og, men da får de da beskjed. Og da kommer jo legionæren da til regimentet som har hver sin spesialitet, og der skal vi da bygge opp spesialisten. Som da skal gjøre sin oppgave. Mm. Og det foregår, så det er egentlig første valget er å bli mottatt da på opptak, kan vi si. Og så er det å gjennomføre rekruttskolen, så har du et nytt mål, og så har vi ofte det vi kaller, jeg skal ikke bruke så mange franskord, vi gir oss 1 år, for at de ikke er datter av Lasse, slår dem rot. Ja. For det er ikke bare å komme til regimentet og bli integrert inn i en troppe, alle disse her alfamale-typene som kjører, så du må være litt så det går eller det ikke går. Det er mange som vil ha status i den gruppa, i den tidligere. Ja, ikke sant? Så du må komme inn og få staten, og du må lære, det er et prosess du lærer, hvor du da er liten i begynnelsen og bygger deg opp og blir da den du blir. Mm. Og det er mange som detter av Lasse, så egentlig så må vi bruke 1 år på å finne ut om det fungerte. Mm. Og det er derfor så veldig mange kommer og sier, jeg har vært i legionen, ja, de har vært der i 6 måneder. Ja, ja. Ja, det fungerte ikke. Nei. Sånn, ja. Enkelt og greit. Hva mer kan jeg si om det? Videreutdannelsen videre da, hvordan vil den fungere da, altså etter et år, altså da, for da hvor lang tid går det før en legionær blir stridende, eller at den havner? Ja, det er stort sett et år. Stort sett et år. Ja, vi unngår det første året liksom, og sender dem da ut i... For det som skjer at, som i andre her, det går i cycles, det går i sirkel av opptrening. Så vi trener, vi har et program hvor vi trener opp folk individuelt og gjør jobben, og så trener vi laget, og så trener vi troppen, og så trener vi kompaniet, og så trener vi... Så vi går i sånne sirkler, i sånne treningssirkler hele tiden, ja. Som gjelder for alle. Som er da de generelle oppgavene. Og så har vi da selvfølgelig individuelle kurs, hvor folk går og blir spesialist på det og det og det. Så generelt sett så trener vi opp et kompani eller en skvadron da, til han kommer opp på det nivået vi kaller han stridsdyktig. Ja. Og da har han yngste gått gjennom hele prosessen, så han har ikke vært der, han har vært der 1 års tid. Da kan han rykke ut. Hm. Og da blir den skvadronen sendt på et oppdrag i Mali, eller ja, hvor som helst. Ja. Så da starter liksom dagliglivet som legionær på en eller annen måte? Ja. Just. For at folk skal skjønne litt sjela i legion, så du har jo den historien med de gutta nede i Mexico som gjorde en transport. Kan du ta oss litt gjennom den med årsdag og alt? Altså for det sier veldig, veldig mye om legionæra og hva den meksikanske... Mm. Toppsjefen sa etterpå liksom. Altså, ja. Det sier veldig mye om legion da. Ja. Sjela deres. Det som er viktig å forstå at det som er viktig i legion er ikke meg, ikke deg. Vi er en del av et system. Det som er viktig er å fullføre oppgaven. Ja. Hvis du får en oppgave, så skal den fullføres. Ferdig, uansett hva. Ja, det er hele målet. Og det gjelder jo for hele legion, hele eksistensen til legion er jo for å utføre den oppgaven den franske presidenten gir dem. Mm. Så det går gjennom hele tiden. Og da har vi da et slag i 1863. Ja. 30. april i 1863 så var det da en krig i de dager i Meksik. Nei, i Meksiko er det jo rett på norsk, ja. Og Fremmedlegionen deltok der med sitt regiment. Og skulle da eskortere en konvoi fra A til B. Og det var da oppgaven. En konvoi, altså da var det hest og kjære med... Ja, det var hest og kjære med våpen og penger og materieller og greier som skulle til
Puebla, tror jeg. Jeg husker ikke. Ja. Ja. Så de skulle flytte noe fra A til B, ja. Det var det. Det var oppgaven. Men legionen hadde ikke tilgjengelige styrker. Og det en del av evangeliet som vi får i dag. Vi hadde ikke tilgjengelige styrker, så ble vi nødt til å lage et, der, det vi kaller kompani de marsj. Vi ble laget til å lage en sånn spesiell enhet av av kokkene, av stallguttene, av dem som drev med som ikke var da, i den stridende delen av fremmedlegionen, for de var allerede ute. Og så tok de offiserene som var administrative offiserer, liksom, som de lagde et sånt der kompani av, ja, som ikke var samkjørt. Mm. Men som fikk den oppgaven. Men de har jo hatt grunntreninger og sjela, ikke sant? Ja, de hadde det, vet du. Så en kokk kan stride i legion? Å ja, det kan han. Og de satte da ut for å eskortere denne konvoien, og kom da ut for, de var 63 mann, de kom ut for 2000 meksikanere, meksikansk kavaleri. 63? Ja, om 2000, ja. Ja, det litt dårlig odds. Ja, det sånn som skjer. Ja. Men du har oppgaven. Så det de gjorde, de blokkerte da fienden og sendte konvoien av gårde for at den skulle komme unna. Det var oppgaven? Det var oppgaven. Og for at konvoien skulle komme unna med hest og kjære, så måtte de holde ut en stund. Så de holdt ut i 12 timer mot meksikanere. Og det var ingen som overgav seg, det var bare 3-4 som overlevde. Og meksikanere var heller veldig imponert for de offentlige flere ganger til å overgi seg, men vi, de trengte jo tid. Nå ser jeg vi, så ser du hvor mye jeg tror at jeg er enig i. Ja. så vi trengte tid, så vi bestemte å holde ut, bare for å holde dem opp, og meksikanerne mente at vi var demoner, heter da historien. Og, ja, det, liksom, det endte jo opp med at det var 2-3 mann som slåss med bajonetter til slutt. Ja, mot... og de ble lagt ned og fikk beholde våpnene sine, fordi at de sa... Sånn motstand hadde vi aldri sett før. Så det gikk jo en masse liv, og kapteinen var jo egentlig invalid. Han hadde jo en trehand, og hun var liksom sånn. Men hele historien bak at hva er viktig? Det er oppgaven som er viktig. Men stemmer den biten av historien der, at de 2-3-4 gutta som var igjen, de gikk med på å overgi seg hvis de fikk med seg like på sin kaptein ut? Ja, og fikk beholde våpnene sine. Ja. Og det fikk de. Og hvis ikke de gjorde det, så ville de heller... Nei, de ville heller slåss, ja. Og det er klart, når du er i en sånn situasjon, så blir du litt sånn galgenhumorisk, vet du, og det forventer egentlig ikke å overleve, så de var sikkert... Kjekkesen. Ja, du kommer til et stadium hvor andre ting er viktige. Ja. Så det er... Og det er jo veldig viktig, det er jo å være nasjonaldagen den 30. april. Ja, for den der amputerte hånda til den kapteinen der, den har jo løgget på et museum i Meksiko, har den ikke det? Ja, men vi har fått den tilbake, ja. Så den er i... Det var en trelab, var det? Ja, ja, en trelab. Vi tar den ut hver 30. april og lager en stor parade. Så. Det er dere 17. mai? Ja, det er våre 17. mai. Ja. Hvis du er med, så skal du få komme ned et år, skal vi ta en tur. Ja, det er jeg med på. Jeg kan love det blir vanskelig. Det går ganske friskt for seg. Ja. Ja, det er bra, det er bra. Så det er egentlig en del av vår tradisjon, og det er jo faktisk en del av den tilhørigheten som blir skapt, som gjør at vi er en nasjon i nasjonen, hvor vi har våre... Ja, for det du sier her nå er at gutta var villige til å gå i døden for at en vogn skulle komme, altså den vognen fra eller til hadde jo ingenting å si, men objektivet var å flytte den vognen fra A til B, og hvis det var å offre livet, så gjorde vi det for det teamet og den gruppa, selv om det var en marsjgruppe dere satt sammen ganske fort, så lå fortsatt grunnverdiene til legionen der på en så kraftig måte, at selv om at, ok, altså, det er jo ikke sånn at det ble henrettet 10.000 unger, vi mistet noe gull og noe våpen, men det hadde ikke noe med saken å gjøre. Nei, det er oppgaven, og det går gjennom hele tiden. Ja. Og det er jo noe som gjør at du, når du har denne ideen om at oppgaven må alltid gjøre, så kommer vi tilbake til her status og kredibilitet. Ja. Meg som leder, eller som mellomleder i legionen, opplevde jeg det hele tiden, at alt handler jo om hvor godt jeg kan utføre oppdraget mitt med de folkene jeg har med meg. Ja. Og hver eneste gang så setter jeg hele min status og kredibilitet på spill. Ja. Og det er det som gjør at nivået blir enormt, for alle tenker sånn.
Det går ikke an å si. Det like viktig for menige som kontrollsjefen. Altså, ja, men, det like viktig for alle. Vær på sitt nivå har den her. Dem som under deg ja, ja. Viktig for at de ikke ødelegger habiliteten overfor deg, og du skal ikke ødelegge den overfor neste en og neste. Akkurat. Det er hele vår kultur bygd på det. Og onde tunger kan sikkert si at vi en sekt, og det må de gjerne få si. Men vi en sekt som fungerer og som gjennomfører og som leverer. Det det som viktig. Ja. At vi kan levere et produkt som vi har blitt bedt om å levere. Ja. Og det går igjen. Og som jeg sier, jeg har nu vært arbeidsaktiv i 37 år. Jeg har aldri vært syk en eneste dag. Ferdig snakket. Ja. Det tenker vi ikke noe på. Så det en del av det du må være i. Ja. Være med. That's it. På toppen her. Og da får du jo mye igjen, for da når du en del, så du en del av det her systemet, så får du en status, og du får en tilhørighet, og du får den her følelsen som gjør at du med på noe større. Og, det som, og da betyr det alt. Det klart. Ja. Og da spesielt for legionærene, som jo lever et veldig enkelt liv. De har ikke bil, de har ikke kreditkort, de har ikke gjeld, de har ingenting. De lever, jeg har jo levd der selv, du har et lite skap og et lite skuffe med noen personlige greier, men så lever du et helt fantastisk liv, hvor du reiser ut 6 måneder i året, du kommer tilbake, du har litt ferie. Drekk og sløs litt? Nei, jeg var jo en yngre mann, vet jeg. Av og til så drar vi ut og lar oss bli misbrukt av eventyrlystende kvinner, skjønner du sånn. Ja, men vi prøver jo å unngå det. Men hvis ikke så er det er jo, ja. Rekker å slåss litt ut, men så du rett inn igjen og streng disiplin på et kurs og ser det ut på en annen operasjon. Så det er et liv som går i 100, du har ikke tid. Du våkner hver morgen og løper 15 kilometer og får frokost. Og liksom det er ikke dit å tenke og gruble. Nei, ja, nei. Og det gjør at du får et annet perspektiv på livet. Mm. Charles, kan vi starte helt, altså din opplevelse, altså din reise da. Mm-hmm. Hvordan startet den altså, oppkjøringen til at du bestemte deg for å reise og den reisa? Altså, ja, jeg var jo en jeg er jo nordlending, som vi kan høre. Det verste sort. Ja, en nordlending uten artium. Og skulle egentlig vært det norske forsvaret, men på midten av 80-tallet så var det ikke noe fremtid i det norske forsvaret hvis du ikke hadde artium. Nei. Da måtte du ha almenfaglig og de, altså, ja, skulle være utdannet. Ja. Og, det var i og for seg greit. Så, det var helt tilfeldig at jeg så Fremmedlegionen og 5 år og kameler og ørken og greier. Jeg trodde jo ikke at de skulle ta imot meg, men jeg sa ikke noe til noen, og så bare reise og prøvde. Hvordan reiste du nedover da? Bare fly fra Fornebu ned? Eller nei, de dager så var det jo Interrail. Så jeg tok en sånn der togbillett for en måned og endte opp med skjelvende knær foran et rekrutteringskontor i Strasbourg i Paris, i Frankrike, unnskyld. Men det å bestemme seg og dra ut på, altså, det, ja. Ganske, det er ganske sånn der, så mentalt å si, ok, nå er jeg villig til å satse 5 år. Jeg ja. Aner ikke hva jeg går til. Alt er mytebelagt rundt, så jeg har ikke peiling på hva som møter meg. Det er ganske drøyt. Ja, og du vet, jeg tror det som egentlig hjalp meg var at jeg trodde ikke jeg skulle bli tatt opp. Jeg forventet at jeg skulle bli hivet ut. Ja, så tenkte jeg, ja, så har jeg gjort det, så har du dritet meg ut. Så har jeg jo den erfaringen liksom. Ja. Og så ja, gikk det jo dager og uker, og jeg var fortsatt med. Så, du kom til Strasbourg. Hva skjedde, og hvordan husker du? Ja, det var jo en veldig, veldig spesiell dag. Jeg kom jo dit med tog om natta og spurte politiet, og de franske politiet prøvde å forklare meg at det er helt galt, du må ikke gå dit. Du må reise hjem, og de prøvde jo å si, når jeg reiste så langt, så må jeg jo komme ned. Mm. Så jeg karret meg opp og gikk inn der. Og, var det en slags fortfestning? Ja, det er slags, du kommer rundt et hjørne, og så har du en sånn 500 meter stor hvit vegg som er kanskje 10 meter høy hvor det står Légion étrangère med stor skrift og en liten dør midt på liksom. Vil du se på sånn film? Ja, ah, ja, du står der med skjelvende knær. Ryggsekk på ryggen. Ja, ja, ja. Han liksom banket på døra der liksom og tenkte, hva faen gjør jeg nå? Da kom det en liten kar der som var sånn halvparten min høyde som så på meg liksom.
Med Cappy og hele greia. Ja, ja, ja. Og da, de kjenner jo... Ja, ja. Lusa på gangen. Ja, ja, ja. Så jeg ble jo bare puttet inn på et kontor der liksom, og fikk en kontrakt om å skrive under. Og that was it. Altså. Hvor gikk reisa videre da? Fra? Ja, det som skjer, vet du, de disse rekrutteringskontorene da, gjør jo en første filtrering hvor de tar inn folk da, som... Og bli kvitt de som ikke passer da, for de 100 000 av grunner. Så hver uke så sender de ned da, til utenfor Marseille, så har det en liten by som heter Aubagne, hvor fremliggens hovedkontor er, og hovedkvarter. Og de blir sendt dit, og da blir de kjørt igjennom den prosessen jeg snakket tidligere da, med fysisk, psykisk, medisinsk. Alt det der skjer i Aubagne. Ja, der blir du testet og kjørt igjennom kommunikasjonen, så innom da, sikkerhetsklarert etter et par uker. Og så fort du er da blitt akseptert, eller ikke akseptert, så de som er akseptert blir da, får da et tjenestenummer, og blir utlevert da med alt utstyr og uniform og alt som skal til, og sendt på rekrutskolen. Når du gikk videre, hva hadde du med deg av ting når du kom inn? Altså, beholdt du penger, pass? Altså, hva? Alt blir tatt fra deg. Alt? Alt. Du er bare i trusa? Ja. Ikke engang. Ikke en trusa? Nei, ingenting. Ingenting? Alt skal bort. Alt skal bort? Ja. Det er en nytt liv. En ny verden, et nytt univers. Og det passer egentlig bra, for da blir plutselig alle blir veldig like. Ja, det er ikke noe forskjell, ikke sant? Ja, og det er andre regler som gjelder. Så da får du da, og da blir du sendt på rekrutskolen. Og den da varer i cirka 4 måneder, 4,5 måneder. Og etter det så blir du da, som jeg sa, går du gjennom en eksamen og... Men i rekrutskolen og i den der filtrasjonsgreia, fikk du deg noe sånn der lyse, var det noen ganger til, hva er det jeg rotet meg oppi nå liksom? Hva er dette her for noe? Hver dag, hele tiden. Ja. Er du klart, jeg vet, jeg skjønte jo ingenting, jeg snakket jo ikke fransk, vet du, du bare prøver å henge med, vet du, og prise deg lykkelig for at du ikke blir hivet ut. Fikk du juling på den tiden der? Nei, jeg fikk ikke juling, jeg fikk jo noen... Var det smekk i bakhuden? Ja, ja, det får du med en gang, vet du. Men det, sånn skal det være, for det er bare for å... Det er bare en fysisk fostering? Ja, det er jo for å starte å forberede ditt kognitive og ditt mentale immunforsvar. At du kommer inn i et system som er litt... litt røft, da. Så hvis ikke du forsto et eller annet, en kommando, altså en ordre, så fikk du en teva? Nei, det vi gjør i legionen, som er regelen, er jo at hvis du ikke forstår, så er det helt ok. Vi forklarer, og vi tegner og forklarer og viser og sånn. Men hvis vi har inntrykk at vi ikke vil forstå, så får du deg en rundt ørene med en gang. Ja. Og det er ikke sånn at du blir slått ned, eller at du blir fysisk misbrukt eller noe sånt, men det kan bli litt sånn. Og det hjelper jo å holde alle, for ikke husk, 145 nasjonaliteter kommer gjennom med alle de her bakgrunnene. Det er ikke noe kumbaya, vet du. Det her blir jo nødt til å kjøre det her. Du må ha et felles språk alle forstår. Ja, en gang. Og det kan ikke ha noen slingring i det hele tatt. Så sånn blir det, ja. Ja, så ja, det blir jo litt sånn røft når du har den første uka. Men så lenge du klarer å holde med, så blir det veldig bra. Og, når du sklir da inn i rekruten første 4,5 måneder, hvordan utløp det seg? Ja, rekruten er, fremliggjøren gjør det på en annen måte. Vi har jo ikke noe tro på klasserom og store skoler og sånn, så når det kommer en tropp eller en klasse der, vi kan si sånn kull som kommer på rekrutskolen, så det første vi gjør, fremliggjøren har leid gårder langt ut i ødemarka, hvor ingen andre bor. Og der reiser vi ut da som kull. Det blir sånn de farmen. Ja. Og der blir værende i cirka 6 uker hvor vi lærer da dag og natt. Helt. Lite søvn? Ja, lite søvn. Det har ikke behov for å sove så mye. Og det er da, vi er jo da i denne her nedbrytningsprosessen. Ok, vi driver fortsatt å bygge ned. Ja, da driver vi å bryte ned folk. Så denne tiden går på å lære helt enkle ting. Hvordan skal du pusse skoene dine? Hvordan skal du forholde deg i sånne tilfeller og sånne tilfeller og sånne, hvordan skal vi leve sammen, det er helt enkle ting som blir banket inn, men det foregår 24 timer i døgnet. Ja. Det er et press hele tiden, og det vi egentlig gjør, det er jo teknisk å gi deg noen små grunnprinsipper. For eksempel
og ta fra hverandre og putte sammen våpenet. Mm. Det er jo ikke teknisk, det er så vanskelig. Det kan du lære ganske fort. Men skal du nå på skytebanen og skyte med det her våpenet, så må du jo ha forstått en del grunnprinsipper innenfor sikkerhet og franske kommander for at det her skal fungere. Så da driver vi og lærer det. Men samtidig som vi lærer de her enkle grunnprinsippene, nok en gang, alle kommer fra sin bakgrunn, mm. så driver vi å lære de her grunnprinsippene med et press hele tiden, ja. Dag og natt, for å bryte dem ned. Samtidig som bygger utmattelegene på hvordan det handler. Ja, så alle er sammen i gruppe, og vi får juling da, mentalt, ja. Juling, sammen i gruppe, og de bryter, da bryter folk sammen, en etter en, men de er sammen. Så da, og da skaper vi den her enhetsfølelsen. Og det foregår i denne her prosessen hvor du nesten ikke sover. Hvor dag og natt du er under press, ikke, og hele tiden gjør du feil. Og når du gjør du feil, så blir det straff. Og da. Er du ute og marsjer, og du går på deg noen fantastiske knagesår, så er det ikke noen empati å få der. Det er bare sakket opp, eller er det også? Nei, det er da selvfølgelig ikke. Du får ikke, det er ikke noen empati det hele tatt. Ideen er jo å bryte dere ned. Så det er ganske, ganske tøft. Jeg vil ikke si at det er så veldig hardt fysisk, fordi at mange tror at jeg må trene så mye. Når jeg trener blir jeg i god form. Det her lager folk som er hard mentalt. Det er det kognitive immunforsvaret som skal bygges opp. Så vi lider mye. Jeg hadde jo en, vi blir alltid delt opp i to mennesker. Det er to, men det trenger jo aldri alene. Det er alltid to mann. Alltid to mann. Ja. Så min makker, da kan vi kalle det, han var fra Senegal, stakkars. Så der han er jo en nordlending, vet du, og en ung diskjockey fra Dakar i Senegal som trodde han skulle bli legionær. Han ble jo det også, vet du. Men det var jo to vitt forskjellige mennesker, vet du. Og han snakket jo fransk, ja. Og det berget jo oss. Og jeg hadde jo en god kontroll på det som var praktiske ting som han aldri hadde hørt om, våpen og sånne ting, vet du. Så når han ikke lærte bra, så fikk jeg juling. Og når jeg ikke forstod fransk, så fikk han juling, vet du. Og vi har kontakt nesten hver dag, det dag i dag, vet du. Ja. Men det er klart at vi blir helt brutt ned sammen med de andre, og da skaper du de her sterke båndene. Men det er ikke det at det er så hardt fysisk. Vet du, når du er 19 år gammel og har levet med litt sport, ja. Det går ut og løper 15 kilometer om morgenen. Det er ikke noe problem. Du kommer inn og tar en dusj, og så er du ferdig med det. Det er ikke det som... Så. Det er det at det pågår hele tiden. Hele tiden. Non-stop. Ikke fri. Gnage. Du er helt gnage. Du sperrer deg inne. Der er jo ikke noe toalett der, så der må du jo gjøre det ut i det grønne. Men jeg har jo opplevd senere på befalsskolen at jeg låste meg inne på dass for å være alene et par minutter. Ja, bare for å få litt fritid. Presset er enormt. Og det er det som bygger det moralske, som bygger den mann du er. Mat, hvordan? Ja, maten måtte vi lage selv. Mm. Og det var en annen ting, liksom, å finne noen som kan lage mat i denne gjengen, så hadde vi en kineser som så ut som kan lage mat, så vi plaget han til han lagde noe som kunne spise. Det høres helt surrealistisk ut, men alt det her... Så et som kunne lage mat. Så, ja, vi kjørte det der, og det... Ja, det høres kanskje rart ut, men det fungerer. Du bygger en enhet da, så når du da kommer ut av den prosessen, og da kan begynne å, når alle er helt nedbrutt, og liksom ikke bryr seg lenger om noen ting annet enn å overleve, så da kan vi begynne på en instruksjon og forklare dem. Når man fjerner alt trivielt, alt sånt der, ja. Altså det var å gå helt tilbake på kjernen på urmennesket, og ja. Overleve. Ja, og være det presset hele tiden liksom. Mm. Så der lager vi hjørnesteinene, ja. Som foregår da, ja, 4-6 uker. Når du ikke har sovet på 6 uker, så begynner du å bli... Da ser du ting. Ja. Du ser ting som ikke er det. Ja. Så får du en rundt ørene når du ikke forstod. Du får det fra alle vinkler. Ja, så det skaper en god base for å få folk som er motivert, som folk som er fokusert. Og null forståelse for dine personlige følelser. Ja, det er jo helt interessant. Ja, du skal være en enhet. Ja, så det er ingenting med det. Stakkars meg. Det er helt uaktuelt. Ja. Og hvis du da klarer å, og det er der du får det, jeg kaller det jo gospelet, det er der du får det evangeliet inn, hvor du forstår at
det här är nog jag med. Det här är nog jag ska vara med. Och en dag så kan jag kanske bli som de här lärarna var. En dag så kan jag kanske bli en som så du upp till lärare? Oh, ja, ja. De var väldigt kravstor. Så det var de hade porer i hendene, gutta. De var väldigt väldigt flinke. Jag väl var i 1985. Och då som resultat så du vet Portugal hade statskupp i 1974. Ja. Och ända alla sina kolonikrigar i 1974-75. Så många av ledelsen var portugiser som hade slåss da, i Angola och Mosambikkrigen i de dagar. Så de och de har ju varit inne i 10 år i legion nu och var nu sergeant eller stabssergeant och körte det här de har varit ute en dag för. Ja. Så de lärde det ting som är realist och de har otroligt höga krav. Det är inte nog de klarar att dra det maximala ut av det. Ja. Ja, och det är helt otroligt för när du tror du har gett allt så är det mycket igen. Ja. Ja, och då du fortsätter med det. Du fortsätter med det och liksom dag ut och dag in och den visar med exempel vet du då de förlänger aldrig något som de inte kan göra själv. De sitter inte på trekasse och ser på att du löper ring. Nej, det de kan göra det men då löper de med ring först eller klart det tör först eller våken först. Så självklart har de inte samma press de avlöser sig och de är jo, där på jobbet. Men de är stantliga att genomföra det samma och förlänger det. Ja. Och de visar då gentar. Det är en viss rättfärdighet då. Du må det. Kontra alltså, norske da, som på en måte du har ska inte du har befall som du ser liksom som inte har någon skyttegrav att göra i helt tatt, det är bara mamma gutt hela upplägget, men så har han gått på har han utdannelse så ska han bara ha en sån fin befallsgrad. Så ser du att han har inte något ute i strid att göra, men så gutta där, de hade nog där ute att göra. Ja, och du vet nog en gång 145 nationaliteter, olika bakgrunder. Det är ju en krass gäng egentligen. Ja. Hvis du ska leda dem så måste du ha en kredibilitet. Det må vara gutt. Ja, du är inte nötte det vet du. Hvis du får en sån här bondesønn från Kazakstan som är 100 kilo och har en IQ på 3 och ja. Kan slåss. Mm. Hvis du ska leda han så må han vara overbevist av att du är mycket bättre än mig. Ja, och då, ja, så de har väldigt mycket kredibilitet. Och hela, vi snackade om det lite tidigare. Hela ledarskapet går på det. Ja. Du kan inte bli ledare hvis du inte vill ha kredibilitet. Det går inte an. Nej. Du kan inte lära folk ting du inte kan själv. Nej. Och du måste kontrollera helt. Inte bara kunna det. Du måste kunna demonstrera att du är överlägen. Mm. Och de gjorde ju det hela tiden. Men det har med ett enormt press. Mm. Och när du kommer ut av den processen så roer det seg jo da. Angrer du deg underveis? Tenkte du at dette var feil valg, eller hadde du allerede havnet så inn i gospelet da, at du hadde lyst til å... Eller hadde du periode tenkt på at, faen, jeg driver med noe sånt? Ja, du, det begynner å bli noen år siden, men jeg kan ikke huske det. Jeg kan ikke huske at jeg var virkelig, jeg trodde på det her gospelet, vet du. Ja. Og så kunne jeg jo ikke reise hjem til Bodø og se ut som en idiot. Nei. Så det var ikke det. Så da var det jo bare å kjøre på, vet du. Og jeg tror jeg lærte fort. Ikke fordi at jeg var smart, men fordi at jeg var heldig. Jeg lærte fort, eller jeg forstod egentlig systemet. Ubevisst. Som gjorde at jeg skjønte at hvis du står på och du gör som det ska och du levererar så har du inga problem. Så går det bra. Ja. Och det har följt mig i många år. Ja. Så det är ja, det var lite en upplevelse det. Och där efter följer då de 3 nästa månaderna som är fortsatt på samma måte men där du tillbaka i leden eller bak på övelsen de driver då bygger vi upp lite och lär dig lite fransk och sånt. Da begynner vi å investere litt i det. Ja. Og det er jo hele graden, for da har vi brutt det ned, og så skal vi bygge opp. Yes. Og da blir vi samkjørt, lærer tradisjoner, lærer hvorfor vi slås, hvordan vi skal gjøre det, og hvem var våre forfedre, hvem var våre helter, hvem skal vi se opp til. Vi bygger opp den her nasjonen, som er fremlegen. For det er jo en nasjon, det er en familie, en sekt. Og får da liksom, hvis du vil være med, så är det ett fantastiskt liv. Sån är det. Mm. Och då... Ja. Enkelt och grejt.
ferdig med rekrutteringen på oppbygging, så kommer du til det punktet etter 5-6 måneder der at du skal på en måte at du blir stilt framfor et valg eller hvertfall få mulighet til å ytre ønsket ditt, hvilken retning skal gå. Hvordan uttalte det seg for deg? Ja, det var litt spesielt for at jeg fikk ikke noe valg. Jeg kom godt ut av denne greia mi og av det kullet mitt, og da sa han litt at nei, du skal gå to rekruttskoler til. To rekruttskoler til for å være da, det vi kaller monitør, for å være korporal. Så jeg måtte gå 6 måneder på en korporalskole for å da bli instruktør for det neste kullet. Men husk nu, som jeg sa, dem som var egentlig instruktører, de hadde en masse kredibilitet. Men så hadde vi da en del folk, sånn som jeg da ble, som en sånn der underinstruktør, som er den legionær som har gått igjennom, som går på nytt igjen, men bare for å vise, som demonstrerer hele tiden. Så demonstrerer hvordan du skal gjøre det. Så jeg gjorde en tidligere rekruttskole hvor jeg demonstrerte da som leder. Da var det inne som korporal? Ja, eller etter 6 måneders korporalskole, så det var egentlig det verste jeg opplevde i hele mitt liv. For da kjører de på et sånt intensivkurs. Det er ganske spesielt. Og da gjorde jeg da, etter det intensivkurset og fikk korporalslippene, så gjorde jeg da et rekruttskole som plikttjeneste nesten. Før jeg ble sendt til, da, etter mitt part, til kavaleriregimentet. Okay, ja, ja, greit. Samme, det blir litt sånn i befalsskolen her, så du går på skole, og så har du ett års plikttjeneste. Ja, da med skolen. Ingen vil jo være på skoleregimentet. Det er jo kjedelig å drive med rekrutter, vet du. Så de må jo liksom nesten tvinge folk til å gjøre det. Ja, det var jo det de gjorde med meg. Ja. Så det var det som skjedde. Og da kom jeg til kavaleriregimentet, da jeg var i Orange i Sør-Frankrike, og kom rett inn i en tropp der, som korporal. Ikke enkelt. Så, det var vanskelig. Ja, jeg kom jo inn der som korporal, og ikke som menig. Så den første uka måtte jeg banke opp halve troppen, liksom for å få etablert. Her er jeg. Ja, og det gikk bra. Bodde du annerledes da? Bor dere på samme? Altså, ja, da har du befalsmester der på en måte. Eller? Ja, men jeg kom jo litt som korporal, så det var jo... Du vet, du kommer inn i en familie, en eskadron. Kavalerieskadron i kavaleriregimentet har jo vært en familie siden 1921. Så er det en hel år med historie da. Vi er den siste enheten som angrep fienden til hest og sverd. Ja. Alle våre forfeller var russere fra den russiske revolusjonen. Så du kommer inn i et sånt, du kommer inn i en eskadron hvor alle gangene er full av bilder av forhenværende stolthet. Og så liksom du smører med, wow, hvem er disse? Ja, de er døde alle sammen. Ja. Alle er døde i slag. Så du kommer jo inn i det her familien da, og liksom må vise at du kan være med. Du pratet på at du måtte banke opp halv gjengen, altså husker du første kollegaen du måtte tryntørke? Ja da, men det var ikke noe sånn, det var bare litt sånn slapp. De tok jo feil, de trodde jeg var legionær og liksom skulle ha meg til å jobbe, så da vil jeg bare klappe til ham og si at nei, det skal jeg ikke gjøre. Men det gikk bra, vi skal ikke overleve det. De testet jo meg litt, og liksom, det var jo nok, det blir ikke noen store kamper eller noe sånt. Men det mener jeg ville på en måte hvor langt kan vi strekke etter og hvor tøff er den? Sånn er det alltid, ja. Og du vet, det er utrolig lite slåssing i legionen. Det blir ikke tolerert. Så det er ikke noe som skjer. Så det var ikke sånn, det var liksom mer... Jeg måtte etablere meg, da ble han kraft i de første dagene. Men etterpå det så gikk det bare bra. Ja. Da hadde du på en måte satt ned stikket akkurat, i. Akkurat, ja. Og så hadde jeg masse organisasjonserfaring fra det der tidligere. Ja. Som gjorde at jeg egentlig hadde veldig lett for å komme inn i jobben og kunne gjøre det med alle de oppdragene som en korporal gjør. Ja. Særlig kavaleriet, samme jobb. Og da videre, det er jo en oppklaringsenhet, så da
blir du jo kjørt gjennom alle de forskjellige jobbene du har da, i den enheten som korporal, som sjåfør, som skytter, som lader, som radio. Så du går hele tiden. Alle skal kunne hver oppgave? Du må jo kunne hver oppgave for at du skal kunne kommandere den. Mm. Så du, korporaler går litt på turnus og går ofte på kurs for å være kompetent i absolutt alle situasjoner. For det er viktig med den kredibiliteten nå, ikke sant? Absolutt, ja. Ja. Så du må faktisk kunne det du preker. Ja, og hele tiden. Og sånn fungerer det opp hele systemet. Det er jo egentlig grunnprinsippet vårt, som gjør at vi kan klare det. For nok en gang, folk kommer jo fra hele verden. Det er jo alt mulig rart, vet du. Så du må jo vite hva du driver med. Men da har du vært i Obang, du har tatt den første runda der, og du har vært ute på farma, holdt jeg på å si, og fått kjørt deg der og drept litt til skogs, og blitt bygd ned, og så har du bygd opp, og så har du gått korporalskolen, og så er du da på en måte hatt en plikt tida di, så kommer du inn i regimentet ditt som korporal. Hvordan gikk livet videre, og da er vi halvannen to år ute i det da? Ja, vi har halvannen to år ute. Og, nei, da gikk jeg gjennom en rask treningssykkel og ble med skvadronen da, til et oppgave. Det var en dag krig mellom Tjad og Libya. Okay. Så vi ble sendt ut da, som en enhet i det nordlige Tjad og opp mot grensa til Libya for å da drive med ørkenrekognosering. Det er ørken, da vil jeg da ute og følge med og observere. Ja, Frankrike, det tok jo ikke offisielt i krigen da. Nei. Så ja, vi observerte. Observerte, ja. Men hele prinsippet, disse spadronene, det er jo da tre stridsvogner, tre jeeper, det er lastebiler og sånn. Vi opererer da uavhengig på en bredde av, skal vi si, 100 kilometer og en dybde av 1000 kilometer. Det er stort i en ørken. Voldsomt. Ja, hvor vi driver da over flere uker og jobber opp og ned. Små marginer for feil da. Ja, du lærer jo det at du plutselig så er du i en jeep som er, det var for 2. verdenskrig den jeepen jeg hadde, og den måtte være fullstendig operasjonell hver eneste dag. Og, ikke noe tette filter ut og går her? Nei, og smørenippler og alt som er helvete på jord i ørken. Liksom, så. Men da har du jo tre mann i denne jeepen, det er jo en samkjøring som er helt utrolig. Ja, for viktigheten er jo på en måte når du er ute der det er varmt, er jo på en måte ofte så er det jo ikke én ting som knekker nakken din, ofte så er det to eller tre feil, at du har ikke følt opp smørenipperen. Ja, ja. Du får en låsning i et hjullager, og så viktigheten av at alt er på stell, alt henger på klave, er vanvittig. Ja, og det er jo der Fremlegionen har gjennom sin lange utvikling etablert prosedyrer. Så det her kavaleriregimentet som jeg tjenestegjorde, har jo drevet med ørkenrekognosering siden 1921, hele tiden. Var det uten dag før? Hele tiden. Så de prosessene, den metoden, alt blir gjort. Det er den darwinisten kommer inn der. Ja, det er dem som liker lærte, de er ikke lenger. Ja. Og så fra et teknisk sett er det masse jobb, kjedelig jobb. Smørenippler, for å gå tilbake, smørenippler på en gammel jeep som vil likeholdes og sånn. Og alt det her er jo ikke så fantastisk interessant arbeid. Men det er viktig for de siste 5% av tiden de sånne ting skjer. Akkurat, og det er jo der vi kommer inn. Og det er mange som sliter i legionen, for de har kommet med en idé om at ja, vi skal hoppe i fallskjerm og vi skal krige. Ja. Det er ikke en del av jobben. Nei. Det er helt på slutten. Det du driver, det er å vedlikeholde biler, jobber med kart. Og, sveitsiske ure. Ja, det sveitsiske ure som går fremover. Og det er det som er viktig, og det å finne tilfredsstillelsen, din tilfredsstillelse, er jo å levere et produkt som i mitt tilfelle var å levere en Jeep på rett tidspunkt til rett sted, hvor mine våpen dekket det området som jeg skulle, som det var forventet at jeg skulle gjøre. Mm. Han er der. Da. Og da får du kredibilitet, status, tilhørighet. Mm. Man beiser sjarsken for å legge han til kai. Ja. Det er ikke det de sier det. Jo, det er litt senere. Akkurat som å legge han til kai. Ja. Ja. Husker du, eller det gjør du garantert, kan du fortelle litt om første gangen du var ute i en skarp situasjon? At du skjønte at nå er jeg faen med soldat her. Altså, nå kommer all treninga til nytte. Ja, akkurat. Og det var jo akkurat i denne operasjonen jeg snakket om nå, at vi fikk en del. Ja. Og som jeg sier, den skarpe situasjonen kommer ikke som en overraskelse. Den begynte jo flere måneder før. Mm. Og da
har du jo samtrent med de folkene du leder og de folkene du blir ledet av. Og du kommer inn I den situasjonen innenfor et rammeverk hvor du har en oppgave. Vi har en oppgave, jeg har en underlagt oppgave av det. Og de folkene vi jobber med har oppgaver. Så det ikke noe som kommer som en overraskelse at situasjonen blir skarp. Nei. Og min største, det her var imot libyske styrker da, helt nord I Tjad. Min skrekk var jo ikke å bli skutt. Min skrekk var jo å være på feil sted. Å ikke levere. Ikke levere din bit. Så kanskje veldig skuffende, men jeg opplevde ikke den situasjonen som veldig dramatisk. Men hvordan utløpte seg? Hva skjedde? Altså sånn... Ja, det som skjer vet du, at vi kjører jo som en patrulje, og så kommer vi opp, og plutselig så finner vi at vi har en fiende som libera som driver og beveger seg I området. Så de ligger I posisjoner klar? Altså... Nei, de manøvrerte, de kjørte. Ja. Ja, og da manøvrerte jo vi til en situasjon hvor vi åpnet ild når det var til våres fordel. Ja. Så vi bestemmer når krigen skal begynne. Ja. Og når du kan bestemme når krigen skal begynne og når den skal avslutte, så vinner du. Ja. Så det... Men var det altså tømming av magasin? Altså var det en full... Nei. Helt ærlig, mitt oppdrag var jo... Jeg hadde en Jeep, en liten mitrailleuse, 762. Og det ble ikke skutt mange skudd fra min side. Ja, og... Jeg tok ingenting tilbake. Så det, men nok en gang, hvorfor ble det sånn? Det ble sånn for at vi kom med en 100-års testet prosess som ble kjørt igjen av profesjonelle folk som gjør at vi kom inn I den situasjonen til våre fordel. Ja. Og da det jo bare å gjøre jobben. Så dere, du hadde ikke noe tap blant gutta dine? Overhovedet ikke. Nei. Nei. Det sjelden. Men dere felte på andre siden, eller? Ja. Selvfølgelig, ja. Men da også, vi målet jo ikke å ta livet av mennesker. Målet jo å ta fra fienden hans vilje til å slåss. Og svært ofte så det det som skjer. At veldig ofte så trekker han seg tilbake. Og da jo egentlig greit for oss. Eller han overgir seg, eller han kommer ikke på bordet, eller han... Så. Men altså, jeg skjønner jo, du har jo vært gjennom en lang, lang prosess, men likevel så må det være på en måte... Et punkt da, der du har trent opp, du har på en måte aldri nipplet, alt der, prosessen, tannhjula går, du kommer I en situasjon, og så vi inne der du og dine, eller den gruppa du tar liv. Og jeg skjønner at, på en måte, at kanskje ikke det oppleves veldig dramatisk da, for det noe du veldig, veldig forberedt på, det noe, det noe som går på automatlegeme, du gjør på en måte det. Men I etterkant da, tenker du altså sånn, Nei. Men det også noe vi lærer at det en del av gamet. Ja. Ja. Og kanskje jeg heldig, jeg vet ikke, men jeg har aldri... Ligger I ordet krig, kanskje? Ja, det jo liksom det vi driver med da. Og, så det jo noe vi bør forvente. Så det var ikke noe et point der du følte at dette har vært veldig alvorlig? Nei, ikke et point. Det er en prosess som går. Jeg kan ikke si at jeg hadde det. Jeg var veldig, veldig fornøyd etterpå at mitrailleusa ikke hadde låst seg, og at vi hadde... Hvilken mitrailleusa hadde du? Det en AA-52, det typisk fransk. Ok, så du har ikke det gamle MG3? Og, ja, det ligner veldig. Det ligner veldig? Ja, det samme. Ja, så en sånn 7-62. Så. Ja, samme. Veldreven sak. Ja, vi var på plass til rett sted, rett tid. Vi leverte det vi skulle, vi tok ingenting. Tok ingenting, det vil si? Tilbake, ja. Og vi trakk oss ut med en gang. Det jo hele ideen, vet du. Det et sånn lett rekognosering, det at vi går inn, vi slår og trekker oss. Vi blir aldri sittende og slåss. Nei. Vi slår og rykker inn og røyker tilbake. Så det er veldig dynamisk. Så ja, min første opplevelse var det, var jo helst å levere og gjøre rett. Hadde stolthet at endelig så har jeg på en måte vært med litt, og jeg har litt mer kredibilitet. Fryktelig stolt. Jeg lå ikke og suttret. Nei, ja, det er klart. For det har mye å si for skuta. Det jo noe I hele det her lille samfunnet fungerer jo på det. Ja. Ja. For det noe neste gang du møter gutta da, eller at du skal kommandere noen, så du du vet hva du snakker om. Ja, men det jo en veldig gradvidd prosess som kommer. Så.
får jo mer og mer og mer og mer av det de med årene. Og det er jo derfor militæret gir medaljer. Det er jo for at vi skal kunne identifisere. Det er jo en metode å gi folk kredibilitet på. Mm. Har du noen andre punkter? Så lenge vi prater krig og legion, så må vi jo ha litt sånn... Det røver historier og alt det på seg, men altså, ja. har du noen point der du har vært i type strid, der du virkelig skjønner at dette er helvete, og her må jeg ha en av mine på rekke og rad for å komme meg gjennom? At her må, nå er det kaffetvist og god bingo, men jeg kommer tilbake alt. Ja, men du vet, hver situasjon er jo sånn. Mm. Det her kommer jo, hver eneste gang så blir det jo sånn, vet, hvis du gjør feil, så... ødelegger jo kredibiliteten din. Ja. Så det er jo den største faren du har. Men det er klart, de største slagene blir jo mer imponerende, fordi at plutselig har du ikke kontroll over, du vet ikke, så første golfkrigen, da vi var inne og tok en irakisk flystasjon inne i Irak, var jo mye imponerende, for det var jo stort slag i sånne, med hundrevis av stridsvogner, fly og kanoner og greier, så det... Ja, men det er noe med krigens ettermatte også, på en måte, altså sånn der, for krig er jo ikke noe pent. Mm. Altså, det er sivile tap, det er kollegaer som går. Mm. Har du noen opplevelser rundt det, liksom sånn at du virkelig merket det på kroppen, at dette er hardcore? Ja, men livet er ganske hardcore i legionen. Ja. Så den... Jeg tror ikke vi får, jeg har aldri fått den følelsen. Jeg har jo gått noen kamerater der, men det er jo liksom, det er en del av gamet, og vi er bare glad for ikke at du var med, og så får vi ta en øl til hans helse. Ja. Nei, uten at jeg helt kan forklare hvorfor, så tror jeg at, at det livet vi lever som samfunn, som gruppe, som sekt, gjør at vi er veldig, veldig godt preparert og ikke sliter med det, hverken inn eller ut. Og ikke noe moralsk rundt det? Overhovedet ikke. Ikke helt enkelt. Nei. Og det er jo også et oppdrag, vår oppgave å skape det moralske rammeverket som gjør at vi går i en konflikt innenfor det som er moralsk akseptert ifølge det franske lovverket. Mm. Så vi holder moralen på våre sider, og det er derfor vi ofte ikke kan vinne konflikter, for vi kan ikke gå utenfor det lovverket. Nei. Hvis vi kunne begynne å bare drepe folk, så er det ikke så veldig vanskelig. Vi har utstyr og erfaring. Ja. Men sånn fungerer det ikke. Vi går innenfor et rammeverk, og da må heller dra oss ut og unngå situasjonen. Så jeg har aldri hatt en situasjon hvor jeg følte at moralsk det var utsatt, eller at etterpå liksom, hadde vi gjort det rette. Det er ingen tvil om at vi gjør det rett. Vi har det flere måneder i forveien. Kanskje jeg gjentar meg selv litt. Ja, det er ikke det handler om. Det er ingen tvil. Aldri vært noe... Nei. Videre, korporal. Du... Ja. Ja, så var det korporal. Du er korporal og har vært i den første skarpe situasjonen. Ja. Og det har jo på en måte addet på din kredibilitet som korporal også. Nettopp. Kommer tilbake, og da blir jo da, vanligvis når vi kommer tilbake, så er det noen dagers ferie, og så er det rett på en masse kurs, forskjellige kurs, som du må lære tekniske ting. Og da en cycle med trening i Frankrike, til vi da bygger opp skvadronen igjen til hver enkelt har blitt trent individuelt, team, tropp fra hele, vi går gjennom hele prosessen nok. Så hvis du har vært ute i strid da, eller vært ute der det er varme områder, så etter du er på en måte ferdig med den perioden, så er det tilbake igjen, restarte, ja. Og bygge på nytt. Ja, da bygger vi opp eksplosjonen igjen. Så at vi ikke drar med oss for mye uvaner. Ja, det er en masse grunner til det, men også du må jo huske at det har jo skjedd justeringer i stridssituasjonen. Det har jo skjedd en masse ting. Folk har byttet jobb fordi at situasjonen krevde det og sånt. Så da kommer vi tilbake og så reset liksom. Vi setter og bygger opp igjen og sjekker at alle kompetansene er til stede og bygger opp igjen den skvadronen igjen til han er. Det er igjen det vi kaller for operasjonell.
Og det gikk veldig fort, og da generelt de som har utmerket seg litt som korporaler, da en par tre karer som blir sendt på sergeantkurs, og da blir jeg sendt på sergeantkurs, da det bak til. Det ganske stort, for det altså, det ikke alle som blir sendt på sergeantkurs. Nei, det hadde flaks. Flaks? Ja, ja. Dum nordlending, vet du. Åla seg. Ja. Så ja, jeg ble ganske utvalgt fort til å gå på sergeantkurs, og da... det er også en 5-6 måneders periode. Får du pliktig etter det, eller? Nei, men du tilbake på nei, fordi at regimentet har behov for det. Ja. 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 Så du går på sergeantkurs, kommer ut fra sergeantkurs, så bytter du skvadron. Da ble jeg sendt til første skvadron, da kom tilbake ja. Som ung sergeant. Og der, da i de kursene så det jo vognkommandørkurs og ja, litt sånn kommunikasjon med... med støtte. Det går ett ett hack upp där i det du driver och jobbar med så du måste ju det blir en hel del kurs som det där må tränas upp till och bli då kompetent i förhåll till det skvadron kräver i sin som jag sa i den här träningscirkeln så jag gick igenom en gick på sergeantkurs och gick igenom en till cirkel och då var jag kommandör i första skvadron. Vognkommandør, kan du forklare litt rundt det? Hva er? Ja, en opplæringstropp har da tre stridsvogner på hjul. Mm. Det er noe vi har ikke det i Norge, men nei. Det er sånn lang distanse, og så har vi tre jeeper på hjul, selvfølgelig. Ja. Og det her er da den taktiske delen. Så, mange soldater er det hver av de stridsvogner? Fire mann. Ja, fire mann, og tre mann i jeeper. Og... jeg hadde jo vært skytter litt som korporal, jeg har vært sjåfør veldig lite, men litt i alle fall. Men jeg var jo spesielt da kommandør for en jeep. Ja. Så gikk jeg på sandkurs, vannkommandør og alt sånt der, og så ble jeg en ung vannkommandør da. Og da vil si at da har du da de tre jeepa, tre panserkjøretøya ja. Under deg? Nei, da har jeg ett panserkjøretøy under meg. Som sant? Ja. Ok, ja. Ja. Og det er jo et nytt yrke da, som vi lærte. Så kom jo da den store overraskelsen da vi skulle sendes til en liten øy i det indiske hav på fire måneder. Og da omorganiserer vi oss til infanteri. Okay. Ja, og det, så vi ble infanterikompani i stedet for å være en stridsvognskvadron. Ja. Og reiste dit. Det var jo i fredstid der, så det var jo mest vakthold på øyer og atoll da. Hvordan så boforholdet ut og altså mat, dagliglivet? Ja, dagliglivet hadde min troppsjef i de dager var en gammel kar fra Kambodsja. Åja? Oh, ja. Kineseren kalte vi han. Han var en hard jævel. Og han kjørte oss hardt, for han mente at vi skulle være operasjonelle i jungelkrigføring. Så vi var hele tiden ute i jungelen på denne øya og lærte å lage sånne her rare feller som han hadde lært et eller annet sted i Asia, ja. Som vi kanskje ikke visste så mye om. Så jeg fikk nesten et fire måneders kurs i sånne her ørkenfelleoppsetting og leve i jungelen. Det var jo veldig interessant. Hvordan var temperatur, og hvordan var det helvete å være der? Det er 26 grader hver dag, så det er stabilt. Stabilt? Ja. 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 Nei, det var veldig interessant, og vi lærte mye. Heldigvis, eller dessverre, så ble det militærkupp på et av de naboøyene da det skjedde, så vi måtte plutselig reise bort dit og annullere det. Så vi fikk en liten operasjon der hvor vi reiste og flyttet med helikopter inn til den andre øya i Komar. Hva pakker du med deg, utstyr og sånn? Ja, det var jo som vanlig standard infanteriutstyr. Ja. Vi fløy inn der og bare, det var ikke noe krig, det ble ingen som ble skutt, vi bare avvapnet alle og ja. Tok de der hvite leiesoldater som hadde gjort militærkuppet og arresterte dem. Og sendte så dem det var leiesoldater som var inne og, ja, ja. Og kålet til? Ja. De mistet interessen når vi kom. Ja. Hva var motivasjonen for det? Altså... For dem? Ja. Du vet, de hadde en leder som var en berømt fransk legesoldat som egentlig hadde økonomisk interesse og kunne vel egentlig tenke han skulle bli konge på berget der. Eller, oh, ja. Så det var kanskje, skikkelig store stanger ute å gå? Sånn væreier som vi hadde i Nord-Norge i gamle dager. Ja, ja. Ja. Det fungerte ikke. Nei. Så de skjønte det med en gang dere ja, ja, ja. Så støvlet på bakken? Ja, ja.
uansett, jeg var jo bare sergeant og lagfører, så det hadde jo ikke noe med de politiske traktasjonene å gjøre. Jeg ble jo bare sendt over på det oppdraget der. Og det var, hvor langt ble det oppdraget? Hvor lang tid? Ja, det var til noen dager. Ja. Og det her skjedde jo akkurat. Ligger dere telt ute der, eller hvordan gjør du det da? Ja, vi har jo vårt utstyr. Ja, hvis jeg, i jungelen så bruker vi hengekøyer, hvis ikke så ligger vi bare under en presseng på bakken. Ok. Ja. Jeg har ikke noe... Det er varmt og godt, og vi har våre metoder. Insekter og fanskap og... Ja, du blir vant til det. Det er ikke så farlig. Det er skolopanel, det er en tusenbein som kan være litt plagsom, men vi unngår det. Ja. Plagsom tar livet av det, eller at det blir... Nei, det blir vondt, men det finnes komplisert å forklare, men det finnes en teknikk for at du kan sove rent og pet på bakken uten problemer. Och det är en del av lärdomen nog en gång. Ja, men det du kommer från Nord-Norge liksom ja. Och så plötsligt hamnar du liksom i tropiska miljöer och ja. Både temperatur, mat, alltså matförgiftelse, drickevatten, ja. Alltså det är en del ting du ska ha på ställ. Ja, det jag har en morsom historia om det. Går vi tillbaka i Chad, vi kan bruka lite ja. Tid, ja. Ja. Där kom vi ut för en Frankrike hade byggt i på 70-talet. En hel del brønner i landsbyen rundt omkring. Ja. Og hensa det at de jobber med folket. Ja, akkurat. Og der hadde jo Libran hivet noen kadaver, eller noen sånne døde kropper, der, eller lik. Mennesker? Ja, nede i brønnen. Og brønnen var sikkert en 40 meter djup, og ganske stor. Det sånn stort betongrør som går ned, jeg vet ikke hvor det går, par meter djup. Det bredt, ganske stort rørende. Men veldig langt. Så da hadde jo han der troppsjefen vår funnet at det her skulle vi rydde opp i. Så da satte vi opp da med vogn i sånn slags talje, vet du. Ja. Og så selvfølgelig korporalene går ned der, dem som viser veien. Mm. Så da skal ned i brønnen og plukke opp? Ja, like. Så da ble vi, sendte vi ned først en han som var lettest, jeg husker ikke hvor han var, fra Laos, eller han var et eller annet, ja, han var lettest det ble sendt ned, vet du, og det, han kom opp og spydde som en gris, og det var... Ja, for det ble noe lukta der. Ja, det var det, for han hadde vært der en 4-5 måneder nede i brønn, vet du, så var min tur etterpå, da hadde vi liksom tatt litt erfaring, vet du, men her blir jo improvisering ut av tusen, vet du, men mange år etter så flirer jeg jo, og da fikk jeg på meg hjelm. Men for å få lys så hadde jeg sånn teipet vi noen sånne lamper på hjelmen min, så det så ut som en sånn ghostbuster, vet du, husker det, vet du. Og gassmaske, vet du, og der, så ble jeg heisa ned i brønn, vet du, med den gamle gassmasken med sånn lite høl, og en sånn 5-kroner stykke du så ut igjen. Og det var jo et helt annet sted enn de der jævla lysene, vet du, lyste opp, vet du, så jeg så jo ingenting, vet du, og reiste nedover der, vet du, og... Fabler dette lik? Ja, bare fikk halen greia som var nede der, jeg prøvde jo ikke identifisere hva det var for noe, men bare dumpet det inn igjen der, vi hadde jo en stor bøtte med høl i, for at det skulle renne ut, hvor vi lastet inn, og det var jo bare groms og verre. Og så var det heisa rett opp, og det... Da må jeg innrømme at det var en av de tingene som sier, helvete, du driver med. Faen, det er ikke arme, liksom. Jeg vet, altså, for lukter, altså, noen lukter smaker det jo. Mm. Altså, du kjenner det på tunga. Ja. Bare sånn, det var noen yngre dager når vi var på havet, og så, det var en vintersesong, vi fikk fryktelig med sel. Og selen gikk da i garna, ganske for hver sel, de viklet seg inn, så ødelegger garna, og så fikk vi da erstatning av myndighetene per garn, da. Mm. Men det var ikke enighet hvor du skulle gjøre til de selkadavra, da. Så den ble på en måte lagret på berg, på en, og så ble det liggende, så måtte du bare skjære loffa på den, og så fikk du da liksom et nytt garn for to nye loffer og svømmere. Men i hvert fall så ble, var det, eller det var staten som betalte, så skulle vi i hvert fall dumpe etter, det skulle da ut på en bestemt dybde, så da krøker det seg med, og da har du allerede skjerv, normalt sett når du heiser sel, så knyter du dem i loffa, men den har vi tatt av i leddet, altså vi har ikke knyttet, så bruker vi krok, og så krøker vi etter da. Da må man løgge der et par måneder, vet du. Så fikk dette ned i lasterommet, så husker jeg det var tungsjø. Det er den eneste gangen jeg opplevde at jeg var sjøsjuk. For da var jeg som yngste mann, måtte stå ned i lasterommet og krøke seg der da, ganske sånn rant ut av alle mulige åpninger. Og den lukta av det kadavergrenen der, og så hadde vi tungsjø, sånn 4-5 meter som jeg rullet. Da husker jeg hang liksom tur lastekål, så heivet i luft, og så ser jeg lenger ikke alle. Det blir... Ja, det blir litt av det samme. Du smakte det, ikke sant? Ja. Det er noe med den der kadaverlukta som er spesielt. Jeg hadde jo en gassmaske, men det... Det biter jo ikke. Nei, det går gjennom. Så det var litt en opplevelse. Men hva gjør dere etterpå da? Altså, hever dere noe kloretablett? Altså, hva gjør dere for å rense opp? For du har fortsatt en bakterieflora, det er sånn ikke er sunn å drikke da.
det är ju begränsat vad vi kan göra. Så teorin var ju att vi tömte den här brunnen då för slam. Ja, för att bli djur. Ja, det är slam ju sett i bilden. Ja. Och så bara säger vi till landsmedel att du kan få vänta en månad. Ja, that's it. Ja. Vad som skedde vidare har jag inte minsta begrepp om. Vi raste vidare 500 kilometer till nästa brunn. Så, ja. Så då hade du brunntjeneste en stund? Ja, vi hade brunntjeneste en stund. Det var en del av... Det var så smågulpen bara du pratade på det. Så jag... ja. Nej, ja, men det är ju något du lär dig. Det. Det, och nog en gång, det är ju inte det livet du får i stille där som... Nej, du tänkte att du skulle snika runt med en kikkert och skjuta folk i pappen, inte sånt? Ja, det blir väldigt lite av det. Det var skopa upp lik. Ja. Och smör är dyp. Yes, vi är tillbaka. Sjant, du är vagnkommandör. Du har en vagn under dig. Ja. Och dere har varit där inne och avbeväpnat någon lejesoldater som hade några stora tankar om att de skulle ha sitt eget land. Ja, och det här skedde ju 1989 då, samtidigt som muren falt, så det här var ganska så det gick ju lite under radarna. Ja. Så vi gjorde färdigt den perioden. Det var ju, vi var ju där på Madagaskar, just nu var på La Réunion, jag var ju också på vakthåll på de små atollen, en som heter Europa, en som heter Glorious. Så där som små atoller och vi var sån tjänste där. Så det var ju mer ferie än något. Ja. Mye vakthold? Ja, nej då. Jag var ju lagförare, så hade jag ju 10 man. Okay, så jag blev sent med 10 man ut på en atoll. Du kan ju hålla vakt, det är ingen som kommer. Nej. Så det hade jag med för att representera och ha flagg där och sätta folk där. Men det var ju en intressant liksom tur. Då. Och när vi kom tillbaka så... Till Frankrike så är det helt i begynnelsen av 1990 och vi blir kört över en ny, ska vi tillbaka och bli en skvadron, så då tränar vi igenom hela processen. Och i augusti så angriper Saddam Hussein Kuwait. Ja. Och då blir vi sent då till Saudiarabien och vi var då i någon månad i Saudiarabien för vi då angrep Irak, rydda upp där på en liten ukes tid och reste hem igen. En annen, det var jo første operasjon hvor vi opererte som regiment, og det var jo kanskje en av de siste store slagene ved stridsvogna var involvert på begge sider i en ørken og sånt. Så det var jo, med ettertid, jeg var jo overbevist om at vi skulle dø, vet du. Det skjedde mye? Nei, du vet, vi rykket jo inn i Irak, og... Skal du ikke glemme at Irak hadde nettopp hatt 8 års krig med Iran? Så vi tänkte ju de här gutta vet ju vad de driver med. Ja, de har prövat för. Ja, vi måste vara försiktiga och så rycker vi in och så rycker de tillbaka och jag tänker nu slukar de igen fälla och slakter oss. Och som jag sa var ju vagnkommandör och sergeant och det är ju den vagnen som är främst. Och tradition säger ju att när sergeantens vagn exploderar så betyder det att vi har funnit fienden. Ja. Så Det var enda att jag var inte helt överbevist om att det här skulle gå bra. Nej. Jag lurte på om vi inte hade hållit mig i Nord-Norge istället. Ja. Men vi kom ut av det nu. Ja. Ja. Fick lite mer kredibilitet, tillhörighet och status som är leitmotivet. Ja. Och kom då tillbaka till Frankrike. Och där är det bara att... Efter den krigen fick jag nog i stripe och blev sent på troppchefkurs. Och blev troppchef. Fortsatt som sergeant? Ja, jag blev stabssergeant då. Stabssergeant, ja. Och på troppchefskurs och blev jag sent till Djibouti, den 13:e halvbrigade. Mm. I Djibouti som är lite land i Östafrika. Mm. Och då var jag som troppchef för en uppklarningstropp. Samma jobben men i en annan enhet. Ja. Och där klickade ju också igång. Det var ju borgerkrig i det landet. Eritrea och Etiopien var väldigt ustabil vid 1992. Då spräcker ju också Somalia. Så då ryckade vi ju då in i Somalia och deltog i operationen där ett års tid. Vad såg du när du kom in i de områden som det var i borgerkrig? Alltså, vi alla vet att det var en del förbrytelser och mänskligheter som gick föjken där i de där borgerkriga bland de olika länderna där. Det är inte något som heter mänskligheter där. Nej. Det existerar inte. Det är ett europeiskt koncept som vi drömmer om på radio och tv. Ja. Det är inte någon mänskliga rättigheter där. Vad såg du när du kom in i sådana områder? Nej, det var ju
Da speciellt I Somalia så opererte vi da I centrale Somalia eller centrale lite sør I ett område som heter Bay område. Huvudstaden heter Baidoa. Och min operationsområde var en 70 km väst för det, hvor vi hade en sektor vi skulle sätta lovorden I gang igen. Mm. Och det är klart när borgerkrigen, vet du, det här Somalia hade ju varit ett socialistisk regime I över 30 år. Mm. Och när det regime kollapsar så da hadde jo de I 30 år prøvd å bryte ned alle stammetilhørelsene mm. ved å sende folk bort fra hvor de tilhørte. Det var jo deres metode. Så når systemet kollapsa, så flytta jo alle hjem I gåseøyene. Ja. Og vi endte jo opp med enorme folkemengder hvor det ikke skulle være, hvor det ikke var mat. Så vi ble jo nødt til å da mer organisere flyktningeleirer. Vi hadde en flyktningeleir på cirka 40 000 mennesker. Som 40 000 mennesker? Ja. Som skal fores av vatten? Ja. Der måtte det være mye sult. Det mye sult, og så var vi litt langt unna, så vi var ikke alltid prioriteten. Så det var hardt arbeid. Mye vanskelige erfaringer. Også I tillegg da den militære erfaringen med å opprette lov og orden. Vanskelige erfaringer, hva tenker du rundt det? Ja, en natt hadde vi 7 kvinner som lager, som... Vad du kallar på norsk foskurs spontana bort. Mm. De var så där hade vi plötsligt 7 damer som håller på blö jävla med 2 mine sanitetsmän som ska organisera det här och försöka hålla dem I livet och liksom och så ja så var vi då tänkte vi kunde kanske försöka hjälpa dem vi ber om helikopter. De vill inte komma på natt, vanskligt att fly. Till slut var det bara fransmän som kom. Amerikanerna ville inte, Ryssland var full. Så det var 2 franska damer som kom med hvert sitt helikopter. Helikopterfylla, tøffe damer. Och de flög mitt in på natten och vi fick lasta de här stackars kvinnfolkene ut liksom. När det har 7 spontana borta och blödningar överallt och ja, det är nederst I livets hopp. Ja. Jag tror det var en av de som Ja, jeg merket av det. Ja, ja, ja. Ja. Mindre enn krigen I seg selv. Ja. Jeg merket av det her folkets nød. Ja. Den var helt... Da du så lavt som du overhovedet kan komme. Så det noe å vitne andres nød, og du du har begrenset muligheter for å gjøre en forskjell. Altså, ja. du er vitne til det, mm. men du har ikke vært rundt helt, deg til å gjøre overvilde. Ja. Det så det var en överraskelse. Ja. Och det gick ju hela tiden så. Så vi hade 6-7 månader I Somalia som var ganska Du måste bevittna otroligt mycket sån krigsförbrytelser från de olika gerilla alltså ja, insurgents alltså vi hade ju då en liten kommunikationskampanj där vi lär folk vite att hvis vi finner någon med vapen så tar vi dem. Ja. Och det är ju att det blir en del träffningar men de har ju inte det samma nivå. De har ju stackars folk som har stjålet vapen från herrens lager och ska lage krig. Vet du. Så de blir ju fort med igen det. Och våres uppgave var ju att få lov och orden tillbaka I området. Ja. Och det fick vi ju ganska raskt. Så det blev fort slut på krigsförbrytelser. För att nok en gang, vi har drevet med det her I 100 år. Ja. Så, jo, men de folka der nede, når de var uenige, så det marsjeter, det barn, det kvinner, altså der får alle smake det. Ja, det ikke noen menneskerettigheter, det helt forferdelig. Ja, så det må være jævlig å stå delvis inni det og på sidelinja, ja. Og se det og bevitne det på en eller annen måte, eller komme I etterkant, komme 2 timer etterpå, her har de flådd ned en hel akkurat, landsby. Akkurat, og det är väldigt vanskelig, och så har du väldigt begränsade midler. Det kan høres tåpelig ut efter 30 år senere, men jeg hadde en sån kalender fra FN. Ja. Sån ukekalender, vet du. En sån FN-tenk. Ja. Og den drev jeg da og forhandlet, og så skrev jeg kontrakter, fredskontrakter mellom forskjellige klaner på en slags norsk, engelsk, fransk, hvor alle skrev under. Og så fikk de sån FN på toppen av siden. Det brukte vi som kontrakter for at de skulle ha fred imellom. Jeg håper noen av kontraktene mine står fortsatt.
Du gjør det beste ut av situasjonen. Ja. Her det et FN-merke, bruker kalender, dette ja. Kontrakt. Ja, sånn agenda, jeg vet ikke hva det heter. Ja. Så det, du gjør hva du kan for å få stabilitet tilbake I befolkningen. Men altså poenget at hvis du, når du kommer inn da, så jeg skjønner at du har på en måte sett ting som vi andre har vært forskånet å se, men at du kommer inn da, I en landsby og der det har vært drøye forbrytelser som har... Så vil jo være en kroppscelle I deg si at jeg har lyst til å gå etter den gjengen der og ta at ja, dette men, vil jeg stoppe, men du har ikke mulighet, altså det ikke oppgaven din der og da, du har ikke lov, altså det du, må være forpult frustrerende. Ja, det jo det, men nok en gang, det jo der vi må jo forholde oss til vårt lovverk og rammeverk, hvis det skulle begynne noe vendetta på egen hold, så går jo det her over... Ja. Men likevel, du har jo følelser som tilsier at dette faen ikke greit, ikke? Ja, det så jævla hårdt på der. Der vi hadde mange av dem, og det ganske vanskelig, vet du. Og dem, jeg har det jo ikke om... umulig at enkelte av dem tilfeldigvis kom I skuddlinja. Ja, ting kan jo skje. Ja. Nei, men jeg har hørt om FN-soldater som har mer eller mindre 70 på en høyde, med, altså, og mer eller mindre hatt folk i skuddlinja si, og så lenge ikke, på grunn av FNs regler, så lenge ikke de sikter våpenet mot dem, så har de ikke lov til å gjøre noe, og så ser de at de går og slakter ned folk med marsjeter. Og de kunne egentlig bare gått inn og bare stoppet det, men de har ikke lov, det ikke systemet. Ja, det bare litt I FN-tjeneste også, faktisk I Somalia så var jo det FN-tjeneste. Men vi har våre egne regler. Ja. Våre egen moralske rammeverk. Det også en del av... Ja. Så bra. Ja, vi kan ikke tillate det. Nei. Så det var, vi går alt for mye I detaljer, det blir langt det her. Ja, det viktig ikke å si. Vi har støen. Og, jeg har ventet flere år jeg, på å få inn I Gunnarsen deg her nå, så nå slapp du faen ikke unna, skal vi se. Nei, det skal være bra, jeg har tid. Ja. Så etter den tiden i Somalia, eller hvor vi da ga av etter da en 6 måneder, tror jeg, der, ga vi over til en indisk bataljon. De kjørte nok det til helvete. Men uansett, vi ble sendt tilbake til Djibouti, hvor vi da tjenestegjorde. Da var vi også borgerkrig, så var det mye patruller da imellom de forskjellige fraksjonene der. Djibouti et pittelite land som en eks-fransk koloni, som da betyr at halte delt av 2 forskjellige stammer. Ja. Så de slåss jo seg mellom. Så da måtte vi jo også unngå at det skulle gå for langt. Mm. Mye patruljevirksomhet, mye jobb. Og spesielt som oss som panserrekognosering, vi mye ute på grensene, lange patruljer. Da, stor erfaring for at det blir beskutt på da, at det kommer noen kålhur og prøver seg? Nei, de lærer ganske fort at det kontraproduktivt. Det skjer sjelden. Det jo selvmord. De får alt. Ja, med en gang. Så det skjer ikke så ofte. Og det en del av tingen at vi også kommer med en beskjed. Mm. Nok en gang, vi har en oppgave, et oppdrag. Vi skal kontrollere det her området. Hvis dere vil være greie gutter, så det helt ok. Så stort sett så går det bra. Ja. Og etter det så blir jeg da sendt tilbake til Frankrike. Tilbake til mitt kavaleriregiment. Som troppsjef, og gjorde da 6-7-8 måneder I Jugoslavia, I Sarajevo. Ja, det var noe for seg selv. Ja, hvor da vi omorganiserte oss, vi drøtte jo ikke dit med stridsvogna, vi reiste jo dit som infanteri. Jeg var sjef for det anti-sniping-tropp. I hva for noe? Anti-sniping, ja. Vi jakta da på sniperer. Som skjøt på sivilbefolkningen på begge sider. Ja, for det var en forbannet stygg krig. Ja, det var jo, det borgerkrig, vet du, det sivilbefolkningen som slåss, de har ikke moralske grenser. Nei, så ene drar det lenger, altså, ja. Og det jo ofte de kriminelle, det jo ofte de voldelige I samfunnet, som da får en status som frihetskjemper I gåsøyne, og som da drar denne krigen videre. Så det var jo veldig grusom. Ja, for jeg har sett noe fra nede der, og det bare liksom, det menneskelig bondnivå. Altså, en ting på en måte er jo
att och ge en person en soldats död, men att det ska nedres och alltså det var en hantering av människor där nere som vi inte har sett på kall det I hvert fall europeisk mål alltså se tyskar drepa på. Ja, ja och det och ryssar för det själv. Och där kan ju se människosinne I sin värste sida för att alla kan bli dritstygge. Och ja, det tog bara någon vecka I den krigen för de satte upp koncentrationsläger. Ja. Och det är en grupp för att bära bättre än andra. Nej. Och är det lite sån skrämmande att tänka på ja. För vi sitter här på bergen nu och så är vi så fördömare snus. Vi är så ordentligt du och jag. Åh nej, vi är så mänskliga dit. Men det är bara en bitte liten stund och så vent. Kommer fan med jävlar fram I alla. Bara vänt. Ja. Ja, jag har sett det så många gånger att det är inte något tvil. Det ligger oss alla. Ja ja. Hvis vi ikke klare på det själv. Ja. At vi må passe på moralen våres. Mm. Og det ser du også ut av sidestykket, men se på politikere våres nå som flår pensjonister på strøm og alt mellom. Mm. Moralen har flytt ut av vinduet. Mm. Altså det blir menneskelig svin. Ja. Det jo noe drevet de siste årene, det jo korrupsjon. Ja. Vi har jo en korrupsjon I Norge ikke tradisjonell, den har mutert inn til en ny format, men vi kan ta det I en annen podcast. Ja, altså den kommer igjen. Og den samfunnsstrukturen vi har er veldig, veldig, veldig dyrebar, for at uten den så kommer volden frem. Enkelt og greit. Og spesielt mennesker som redd, mennesker som svake, mennesker som ikke erfaring, de går de mest utrolige grusomheter. Ja. Altså veien til helvete brolagt med gode insekter. Ja. Men jeg tilbake at anti-sniper, altså hvordan sånn opplevelse hadde du da den? Ja, vi opererte jo på begge sider da, og prøvde å beskytte sivilbefolkningen da med panservogner med 20 mm kanon på. Ja. Og skulle det være et sniperproblem, så var det jo å identifisere hvor han var, og eventuelt... frata han viljen till att fortsätta. Mm. Så det fungerar. Men där och igen så är vi på det mänskliga här alltså så bara det må göra nå alltså när du har varit I Afrika och du har sett skiten och luktat skiten men det att se att människor det blir ända klarare när människor mer lika dig alltså på en eller annen, altså, du ser viljen till ondskap I ett människa som bara var lärare bara en månad för og skrev tegnet roser på papiret til elever og var jævlig ålete mennesker og så sitter så grisa der. Ja, du vet, det som skjer jo at vanlige mennesker som ofte det jeg kaller svake mennesker har ikke moralske begrensninger. Og når de kommer I en sånn konfliktsituasjon så kan de komme I en situasjon hvor de får en makt som ikke opparbeidet over en lang tid gjennom trening I system. Ja, et system med moralske begrensninger, så får de plutselig makt eller kapasiteten. Og det utrolig hvor hevnsjuk og brutal disse svake menneskene kan være. Og derfor det veldig viktig det her samfunnet vi har å holde det I sammen. For rakner det, så... Jeg ikke på noen måte tror at det skal I ferd med å rakne. Det ikke noen konspirasjonsteori fra min side, men... Det veldig viktig å ha det, for det sitter faktisk mye tynnere enn vi tror. Du har sett, men altså, jeg mener jo at skal vi som samfunn gå videre, noe som vi alle ønsker, og at vi skal ha et godt og trygt og fint samfunn, så handler det om å erkjenne at I botten så det en stygghet I menneskets natur, og hvis du legger til rette for at den kan blomstre, så blomstrer den på de minst trolige stedene. Ja, selvfølgelig. Vi jo steinalder mennesker. Ja. Vi er programmert til å slåss for å overleve. Mm. Vi programmert for å ta makten og ta fordel av en situasjon. Det kommer veldig fort. Mm. Spesielt når folk i borgerkrigssituasjonen eller situasjonen hvor samfunnet ikke lenger fungerer, da blir det fort veldig kritisk. Når folk begynner å flytte grenser, så plutselig så det ikke noen grenser. Det ikke noen grenser. Det blir bare grenseløst. Det tog bara någon uker så hade de koncentrationsläger som jag ser. Tänk på det. Mitt I Europa. Mitt I Europa. Ja. Så jag har inte lärt någonting. Nej, detta är så trist. Ja. Varför alltså? Nej, alltså det är bara jag vet väldigt lite om den konflikten där, men jag bara vet att det var ett styggt kapitel I människans historia med tanke på
efter vad vi har upplevt under första världskrig, andra världskrig, så skulle en tro att det skulle vara möjligt att lära lite grann av historien. Var så snilla folkens. Ja, men där bara ser hur tynt det ligger. Så? Ja, så är vi där. Och vi såg ju det att som ni ser lärare eller folk som faktiskt kände varandra från för krigen. Torterade till döde. Torterade varandra till döde och slåss och drabbade för ingenting. Men det, vad för en illusion? Ja. Vad för ett eller annat politiker alltså? Ja. Eller religion eller vad fan var alltså helt på jorden. Totalt. Ja. Totalt. Det, ja, nej det är bara skrämmande och se det att det är att det ligger så tynt. Och det är ju det som på något sätt det kan inte sammanlignas, men samtidigt så ser jag på något på viljen till våra politiker att tråkka på oss är helt klart ett tecken på att mycket alltså det tråkas på en helt annan måte, förstå mig rätt, om det är strömpriser eller alltså vad nu än är, men allerede där så har kompasset glidit ut av baklomma. Ja. Så hade vi gått två skritt tillbaka och följt lite grann med hjärtat och följt på måte din frustration på kroppen, alltså haft en litet kommunikation, bara varit lite medmänsklig. Så har flera politiker i dag som hade man haft moralskott, de har träckt sig och sagt att okej, detta är ett system, men detta systemet tar jag faktiskt inte del i. Den ordern här följer jag inte. Detta är inte grejt. Sån ska vi inte ha det. Sån det var inte därför jag blev flaskad upp av förfäderna mina för att vi ska ha det sån. Jag tror att hvis jag ser på Norge som en utlänning, det har ju varit hela mitt professionella liv i utlandet, så jag kommer ju till Norge och ser lite har en lite annan perspektiv. Och jag är inte specialist på socialekonomi eller något som helst. Det är, du har sett livet. Ja, och jag har ju ett intryck av att det är nog vi bara kastar pengar på ett problem. Mm. Det är ingen som har ansvar för något som helst. Och hvis inte folk blir hårt ansvarig så sklider det ut. Mm. Ja, det ser jag bara den influensarunda vi har haft nu med ledelsen. Altså, det skaper bare frykt og usikkerhet i folket hele opplegget. Altså, du som har jobbet med ledelse, du vil jo, altså, du skal ikke ha sånne egen der i klasserommet før du har mye å plukke på. Altså, med trygg, god ledelse, slutt å spre skremselpropaganda. Altså, ikke det enda spesielt med politikerne våre, men storparten av dem er jo vokst opp i et politisk system. De har aldri hatt en jobb. Nej, det är trist. Vi sporer av det. Ja, vi sporer det, men det handlar om att vi ska lära av alltså sort och vitt, alltså enorma kontraster här nu, så klart det är att dra det ut av proportioner och snacka om Norge här nu, men poängen är alltså människans vilja till att gå för långt. Mm. Ja, det sitter väldigt tynt som jag ser. Jag tror folk skönner inte för de har suttit i samma skyttegrav som där. Så tror jag inte, jag tror de det blir överraskande. För de har varit nere i den brunnen och känt på lukten, så tror jag inte att sånt som är klarar att ta det in över sig och bara skönna att. Men som sagt, jag är inte rädd för att Norge ska spräcka in. Nej, det är inte. Nej, ja, du var där nere och du hade hur länge var du där och jakta snipare? Ja, 6-7 månader vanlig rotation. Och så hade jag då varit droppchef i 2,5 år, 3 år kanske. Och plötsligt blev jag beordrad till 5 miljoners etterretningstjeneste. Ja. Det är god gamla Gestapo. Ja, god gamla Gestapo som det kallas. Lite på släng från gutta säkert. Ja. Jag tror jag måste fortälla historien om det också. När jag var färdig på rekrytskolan så hade ju självföljligen familjen min lagat kaos i Norge. Jag var ju efterlyst överallt, för man manglade ju. Du var borta? Ja. Han får på havet med skärsken och säger, jag har ju inte sett den. Ja, vi är helt borta han där, vet du. Spårlöst försvunnet. Ja. Så jag blev plötsligt kallt upp till då, säkerhet och rättningstjänsten. De är ju lite beryktade och fryktade liksom, och är där på huvudkontoret, sån egen byggning, sån betongbunkeraktig grejer, och massa kameror och grejer, du kommer inte in. Och så här, det var en sergeant som skulle följa mig upp där, var ju meningen där, han
han liksom hilste jo på kamera liksom han bare la han være og så stikker han av ingen som vil ha noe ja. Og dyttet deg innenfor døra så stakk han akkurat han tok posten hurt, hurt. Så der ble jeg jo kjørt inn på et kontor der svært kontor vet du. Jeg husker det var sånn her typisk fransk militært kontor vet du, med sånn billig linoleum som blir polert hver dag I 50 år vet du. Alt skinner og sånn gamle plakater på veggen der fra sånn plakater fra krigen I Algeri. Mm. Og så det enormt skrivebord der med sånn stor skrivemaskin liksom. En liten tynn jævel som satt og så på meg og stapser sånn. Kikket på meg og begynte å kjefte meg på fransk. Og jeg skjønte jo ingenting, vet du. Så liksom, kom jeg og kjeftet fortsatt på fransk. Ja, du har lært fransk. Ja, jo, du har lært fransk. Skjønner du? Ja, jeg skjønner. Kan du skjønne? Nei, boom. Så fikk jeg med en rundt ørene liksom. Han fikk ikke gjennom beskjeden, han ville ikke snakke engelsk. Så kom det til slutt en annen kar og liksom sier, hey, you call your mother. That's it. Det var bare hilse, men det var bare min, jeg ute av der, vet du. Hadde fått min den oppstiveren I hele, den ville jeg at jeg skulle slutte å få beskjed fra Interpol 1. Av drittlig. Hvor langt ute var det da? Hæ? Hvor langt var du inne I... Det var etter 6 måneder etter rekrutskolen. Altså, Så jeg var en helt ung legionær. Mm. Så jeg kom ut da, og det må jeg innrømme at... Ja, og derav fransken ikke var på plass. Ja, fransken ikke var på plass I det hele tatt. Nei, jeg var etter Kosovo, ja. Ja, men det var, jeg skulle fortelle deg historien. Ja. Og så jeg hadde jo fått juling der, og var liksom strammet opp og kommet helt sånn forskremt ut. Etter 11 år da, så var jeg tilbake og hilset på generalen. Og liksom sier han, ja, Støeng, det bra kar, men jeg behov for deg etter retning og sikkerhet. Og, ja, okay. Sist gang du var der, så hadde du bare fått kjeft. Ja. Han trodde faen ikke jeg fikk samme kontoret. Nei! Jo. Samme bilder. Var litt mer polert på bilden ja. Bare. Så det var, det var egentlig bare det der... Standby-kontoret til etterretningstjenesten og sikkerhetstjenesten. Men det var mitt første kontor. Ditt første kontor. Ringen var sluttet. 11 år. Ja. Så der var jeg I litt over 3-4 år. Var det stasjonært der, eller var du ute? Ja, det kan jeg ikke fortelle så veldig mye om, men vi har jo da en todels operasjon hvor vi da driver på en måte med den interne sikkerheten til Legion. Ja, altså dere mellom. Ja, dere mellom. Det som kan være problemer I legionen. Og så utad har vi da en tjeneste til den franske etterretningstjenesten, hvor vi bare lager små team da, som gjør oppdrag for dem, innenfor de kompetansenivåene som vi har med våre språk, våre erfaring fra land og sånn. Så. Ja, vi driver der. Nok om det. Og det gjorde jo at jeg fikk masse kontakter innenfor den sivile verden, og jeg kunne gå av med pensjon etter 15 år og gå rett inn I en sivil jobb. Ja. Da startet sivil karriere da? Akkurat. Så da var det bare rett på. Hvor og hva var det første sivile? Ja, det sånt som skjer, vet du. Jeg skulle... For det, altså... Siste dagen I Legion, når du tuslet ut porten der på en måte, og var bestemt at nå går jeg ut fra familien min. Ja, den litt gradvis. Jeg har fortsatt ikke gått ut. Du har ikke gått ut det der. Det kom litt gradvis. Ja. Altså det også var gradvis. Ja. Nei, alt som skjer I verden er jo bare flaks og å være på rett tid og rett sted, liksom, og... Sjefen på etterretningstjenesten kjente en kar som hadde behov for noen folk I Sør-Afrika, og så sa de, du kan vel snakke afrikansk, sa han til meg. Så det kan jeg sikkert, jeg snakker nordlending. Så. Ja, det var godt. Og det firmaet som skulle ha den strukturen der I Afrika, da var tilfeldigvis ledet av en svenske, så han ansatte meg på stedet. Og det var begynnelsen på det her firmaet der, som vi har bygd opp. Så da du hoppet I et fly og sørte sørover? Ja. Jeg ble der I 4 år. Ja. Hvordan bodde du og hva var
Nej, det var ett stort franskt industriellt firma som då skulle köra sig igång i Afrika hade redan en struktur och vårt huvudkontor var i Johannesburg och vi så jag blev där nej då fin villa, firmabil och allt var bara bra och egentligen reste runt i hela Afrika och då lagade alla de säkerhetsprocesserna, alla de förebyggande tiltaken som skulle göra att vi inte blir utsatt för afrikanska situationer. Så det är väl 54 land i Afrika, tror jag har varit i 47 av dem. Ja. Och det var ju väldigt intressant. Och med det så ser vi fortsätta följer. Tror du det? Alhamdulillah. Är det inte en grej att vi jo, att vi okay. att vi runder part 1 över här nu så är det part 2 på nästa folkens. Jag hoppas det var intressant det. Ja, jag har storkostat mig så jag vet att lyttrar gjort det. Ja, tror du det? Ja, garanterat. Ja. Du, tusen tack. Gledelig. Vi har en ny poddate ganske fortløpende. Når du vil.